Det viktigste vi gjør å formidle kunnskap. Men i lang tid har kunnskapsformidlingen med universiteter vært noenlunde uforandret. Digitalisering og ny kommunikasjonsteknologi åpner imidlertid for nytenking, hvor vi har mulighet til å skape en mer fleksibel og fremtidsrettet undervisning. Det nye samlede NTNU tar et viktig skritt i denne retningen gjennom etablering av felles digitale løsninger for undervisning og faglig utvikling. I sentrum står e-læringssystemet Blackboard. Blackboard vil erstatte både e-learning og Fronter og gjøre NTNU i stand til å utvikle seg og sine faglærere i tråd med den globale utviklingstrenden innen høyere utdanning. Målet er at vi skal tilby internasjonalt fremragende utdanning, uavhengig av tid og sted. Blackboard er tilrettelagt for utvikling av ny funksjonalitet i takt med NTNUs fremtidige behov og tjenestetilbud. Pedagogiske metoder og undervisningsformer kan enkelt varieres og tilpasses ønsker og behov. Systemet er tilgjengelig som webløsning og app, og tilbyr sosiale læringsaktiviteter som møter studentenes behov. Med Blackboard ønsker NTNU å styrke den digitale samhandlingen mellom studenter og deres kontakt med lærere og veiledere. Og framfor alt, føre oss nærmere målet, der kunnskapsdeling og læring kan skje hvor som helst og når som helst. Kjære NTNU-kollegaer, hjertelig velkommen til kickoff på Blackboard i dag. Jeg skulle veldig gjerne ha vært sammen med dere i dag. Det var også planen. Men i dag er jeg i Oslo fordi det kom på et møte i Kunnskapsdepartementet som jeg var nødt til å prioritere. Nå er det bare noen dager igjen til det viktige arbeidet med å begynne å bygge emner i Blackboard starter. Det er en stor milepæl at vi er kommet dit, at 2. mai så er det åpent for alle ansatte til å starte å forberede seg på høsten og våren som kommer. Prosjektet har lagt et veldig godt grunnlag for at dere og alle på fakultetene skal få god opplæring i det arbeidet som dere skal gjøre. Og jeg synes det er kjempeviktig at alle sammen benytter seg av det gode tilbudet. Dere finner en veiledning på innsida, og det finnes en stor pool av studenter som står klar til å hjelpe til, gi instruksjoner og gi gode råd rundt det å lage en god emneplan for høsten. Jeg har lyst til å minne dere på at fristen for å ta ut innhold fra It's Learning og Fronter, den kommer fort. Det er 15. juli. Og etter 15. juli så er det ikke mulig å ta ut noe som ligger på de to plattformene. Derfor er det viktig å gjøre det arbeidet så fort som mulig. Og nå har dere mulighet til å gjøre det samtidig med at dere også da kan designe emnene som dere skal ha neste år. Og dere må laste opp det innholdet som er i It's Learning og i Fronter opp i Blackboard. Det er veldig travelt nå, det vet jeg. Men likevel så er det viktig at vi nå prioriterer dette her. Og det er klart at dess mer vi får gjort i løpet av mai og juni, dess mindre stress blir det de to siste ukene i juli og oppstarten i august. Så jeg håper inderlig at alle nå tar et tak. Det er en stor dugnadsinnsats som må gjøres over hele institusjonen. Vi må hjelpe hverandre, vi må legge til rette, og ikke minst så må vi bruke den unike muligheten dette her er til å faktisk lære noe nytt og kanskje få et samarbeid med kollegaer som vi ikke har samarbeid så tett med sammen før. Så det ligger mange, mange muligheter akkurat i det som vi nå er i ferd med å skal gjøre. Jeg har lyst til å ønske dere
lykke til videre med den kickoffen som i dag. Jeg ser jo at det et skrekkelig spennende program. Dere vil få mange gode råd og ikke minst gode innslag som viser hvordan det her arbeidet skal gjøres. Så til slutt ønsker dere lykke til med jobben. Det en viktig jobb. Det viktig for at vi skal lykkes med høstens oppstart når det kommer masse nye studenter til oss på NTNU. Og den som da skal lose dere videre gjennom denne dagen i dag, det en Stein Mortensholm fra kommunikasjonsavdelingen. Så dermed så vil jeg bare overlate ordet til en Stein. Så langt sømløst og multimedialt og det hele. Dette et spesielt møte. Ikke bare fordi at det en viktig milepæl, men fordi vi skal bruke alle de her kanalene og teste teknologien. Det det første møtet jeg har vært leder for, der de fleste av innslagene via video fra et eller annet sted i verden. Til alle dere som skal følge Collaborate underveis her nå, så anbefaler oraklene at man bruker Chrome som nettleser eller Firefox. Så har vi sagt det, Chrome eller Firefox. Hvis du har trøbbel med å få det til å spille sånn som du ønsker, bytt nettleser, det ofte alltid svaret. Her, sånn cirka nå, det faglærere? Er det rimelig å anta? Det nei? Hvem faglærere her? Ja. Og så hørte vi rykter om fantastiske studenter som vet nå snart det aller meste. Og dere sånn cirka så elende. Ikke sant? Og så har vi en del sånn, synes jeg, så en prodekan for utdanning og litt spredt felt her. Mange entusiaster som nå skal være med å markere denne milepælen. Og nå skal vi da prøve oss på det første Collaborate-innslaget i det vi inviterer Gro Dæhlin, som konsidert avdelingsleder for utdanningskvalitet, til å være med oss fra Gjøvik. Og det er litt sånn Eurovision i Østblokken. Ta litt tid å få signalet gjennom. Ja, her det dukker jo opp noen her. Gro, hvis du venter, bare hold han litt der ned. Vi har et orakel på saken. Kan du kanskje holde deg i hvert fall? Hallo Gro, da har vi lyd fra deg i Trondheim. Så da kan vi starte. Ok. Ok, ja, men det var trivelig. Da vi inne fra Gjøvik her da. Kjære gode kollegaer da, det jo sånn at om kun få dager så får vi altså tilgang til emnerommene. Og da kan vi starte designet av emnerommene til det beste for å bidra i studentens læring, sånn at de kan få oppnå læringsutbytte i emnet sitt. Og så er det jo sånn at vi vet at eierne våre har store forventninger til alle institusjonene i UH-sektoren. Vi kan lese i den siste stortingsmeldingen. Der står det at det forventes at institusjonene løfter utviklingen av digitale løsninger til et strategisk nivå og definerer mål og tiltak knyttet til digitalisering av læringsprosessene. Og da tenker jeg at god utnyttelse av Blackboard, det vil være et av tiltakene som skal bidra i læringsprosessene her ved NTNU. I løpet av det siste året så har det jo vært gjennomført mange pilotemner, litt over 400 stykker har jeg fått opplyst. Det vil si at mange studenter har fått vært med i utprøvinga av Blackboard. Så jeg tenker at det store forventninger fra studentsiden når de får tilgang til de nye emnerommene ved studiestart. Og da gjelder det jo for oss å komme i gang nå. Lær oss verktøyet. Utnytt mulighetene det gir. For vi vet jo at teknologiske hjelpemidler kan bidra til at studenten får best mulig tilpasset undervisning og tilbakemeldinger.
Så bruk Blackboard med det målet for øye å oppnå forbedret læring for studentene våre. Vi vet jo også at det følges med på hvordan vi utnytter digital teknologi for å fremme læring. NOKUT jo på banen, og de har jo nå begynt å snakke om utdanningsfaglig kompetanse. Og i det så ligger ikke bare UH-pedagogikk og didaktikk, men de skriver direkte at det inkluderer også kompetanse til å utnytte digital teknologi for å fremme læring. Så da oppfordringen min, benytt dere av opplæringstilbudene som ligger der nå. Tenk deling med hverandre. Del kompetansen, del erfaringer med hverandre, sånn at vi blir best mulig på institusjonen vår. Og så skal jeg benytte anledningen til å takke en del folk. Jeg skal takke alle som er både i og rundt Blackboard-prosjektet, som har jobbet beinhardt for å få dette opp å stå. Og de er ikke ferdige enda. Så tusen takk til alle dem. Også en stor takk til den poolen av læringsassistenter som er oppe og går. Der kommer det til å bli enda mer jobbing utover nå. Og så, ikke minst, takk til alle som har sagt seg villige til å være piloter det siste året. De har gitt mange gode innspill. De har gjort så mange erfaringer. Så det gjelder for oss andre å høre litt på deres erfaringer og dele med hverandre også der. Så min oppfordring, kom i gang, bruk verktøyet, tøy grensene og vær med å påvirke utviklingen. Målet er forbedret læring. Tusen takk. Har de knirket dør i Gjøvik? Det er en sånn lydeffekt de la inn for å... Altså, jeg jo humanist, så jeg liker jo de her dramaturgiske elementene som blir del av det her. Dere, studentene som sitter her borte, dere jo sånne utvalgte, liksom, dere skal kunne alt om Blackboard, men dere har jo brukt det selv i undervisningen, kanskje? Hva er stemningen? Alle må tenke seg om. Her har vi, jeg har lyst til å få bare en reaksjon. Du tenkte om. Jeg tror det litt sånn opp til hver enkelt. Jeg føler det litt sånn blandet mening om det. Så det nok ikke bare positivt, men ja. Men hvis vi tenker på generell digitalisering, altså vi snakker om delingskultur her nå med Gro for eksempel, og det er jo noe som, nå skal jeg begynne å snakke om generasjoner, men ikke sant, de aller fleste i dag da, som er i studiesituasjonen, har jo vokst opp med å dele i sosiale plattformer og sånne ting. Er det tilrettelagt? Er det sånn at det er brukeren som styrer hvordan vi får utviklet her verktøyet? Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare på. For å være helt ærlig. Men hvis jeg er faglærer da, har jeg stort sett mulighet til å på en moderne måte formidle innholdet i emnet? Det vil jeg si at du har. Det er veldig mange verktøy som du kan bestemme om du vil benytte, og verktøy som mange kanskje har benyttet før også. Så med andre ord, om jeg vil gjøre det til en bra læringsopplevelse for deg, hvis jeg er læreren din da, så får jeg det. Absolutt. Det er en betryggende start. Vi var inne på faglærere. Er det mange her nå som har vært inne og laget og bygd et emne i Blackboard? Ja, dere ser. En forsiktig hånd i været. Det velger vi å premiere. Det er kanskje en del som sliter med litt sånn separasjonsangst nå. Selv mens jeg studerte så brukte jeg It's Learning og Frontier, og jeg kan ikke si at jeg etter det velger å gjøre meg til ambassadør for noen av de, men det er ikke sant noe må du bruke. Og på et universitet hvor vi er så mange og har så mange ulike meninger hvor egentlig jobben vår er å være uenig, sånn at vi har diskutert oss gjennom en sak og belyst den fra absolutt alle sider, så må vi til slutt bli enige, og nå har vi funnet ut da, at Blackboard er greia. Og nå er det på tide å kvitte seg med separasjonsangsten og gyve løs med entusiasme. Og derfor, Vegard Stuan og Dan Nygren, så ser vi frem til å høre deres refleksjoner når vi nå skal markere denne milepælen. Velkommen, Vegard og Dan. Ja, da er vi... Her, Dan står litt forsiktig ved siden av. Han er Mr. Blackboard.
Og jeg da prosjektleder for Blackboard-prosjektet på NTNU. Blackboard-våren kommet. Jeg vet ikke om noen husker faktisk tilbake til 30. november, hvor vi skulle starte andre pilotfase, men vi var opptatt av at Blackboard-våren kom, og den kommer nå. Til tross for snøbyger, så finnes det faktisk muligheter for å ta ut både blomster og få til noen bier egentlig rundt dette her. Så det blir bra. Så nå den kommet. Og jeg veldig glad for å kunne stå her nå i dag og si at nå vi kommet til 28. april, og vi klar til faktisk å kunne begynne å laste innhold i emner fra over helga i Blackboard, og det blir veldig bra. Så tenkte jeg skulle dra litt tilbake igjen til hva vi egentlig startet på. I 2014 så måtte det som da var NTNU, før fusjonen, innse at de var nødt til faktisk å kvitte seg med den it's learningen som vi har hatt i godt over 10 år, egentlig. Altså det blir jo ganske mange år når vi liksom kommer nå til 2017. Og da bestemte Berit Kjelstad at de skulle tørre å tenke litt ordentlig på hva vi egentlig skulle ha. Og visjonen som ble satt opp, det var at det nye læringssystemet som NTNU skulle anskaffe, det skulle gi en mulighet til å lære når som helst og hvor som helst. Rett og slett ta over seg at verden forandrer seg også i forhold til læring. Legge til rette for webbasert læring, virtuelle utdanningsarenaer, digitalt samarbeid, i tillegg til dette administrative, liksom som sånne læringssystemer faktisk er. Og så det ta over seg at dere bruker nå faktisk sånne ting som Facebook, dere bruker masse sosiale verktøy, og det er da dagen til studentene, og det er vi nødt til bare å forholde oss til. Få det inn, og så muligheter til å bygge ting underveis. Det lå i bunnen. Så kom fusjonen, og så fikk vi inn tre tidligere høyskoler, HIST og Gjøvik og Ålesund, som faktisk var ganske gode på bruk av sånne verktøy, også i en distansert sammenheng. Derfor er det veldig spennende i dag når folk skal ha noe fra Gjøvik og noe fra Ålesund til faktisk å vise hvordan vi kan drive læring på en litt annen måte. Så det synes jeg er litt spennende. Og så ble Blackboard valgt etter en lang anskaffelsesprosess, hvor mye folk var med, og verdens største selskap, og masse spennende funksjonalitet. Prosjektet mitt, vi har da hatt jobben med å anskaffe dette her, og vi skal innføre det. Og vi kommer til å jobbe da, så vi har to mål etter anskaffelsen. Vi skal faktisk da innføre dette basert på i full produksjon på hele NTNU. Det vil si at den undervisningen som vi kan få inn, og helst alt, den skal foregå på Blackboard fremover. Og vi får til det, bortsett fra hvert fall når det gjelder it's learning og fronter, det skal vi skru av nå til sommeren. Så det tar vi først, og så har vi en del andre plattformer. For eksempel vet vi matematikk, de har masse på Wiki, og det flytter vi etter hvert som det, vi faktisk kan få fram gode løsninger. Så det skjer ting i trinn her. Og så skal vi få en ting rundt felles læringsressurser. Noen har hørt om LOR, rett og slett, at man samler ting i en database, læringsressursdatabaser, Office 365 i samme. Og det skjer ting masse på det området her. Og vi skal avvikle, og så skal vi avslutte våren. Og så skal vi bygge opp et forvaltningsapparat som virker, det skal vi gjøre, sånn at liksom vi får et godt samarbeid mellom de som er sentrale og det som skjer på fakulteten rundt der. Det er jobben vår. Så det er vi godt i gang med. Og så vet dere om pilotene, det tror jeg ikke jeg skal si så veldig mer om nå. Vi har kjørt to faser, en og to. Og våren har vært faktisk 16 000 brukere, så det er ganske stort til å være pilot. Og vi har gjort en masse arbeid nå som forberedelse. Vi har lagt masse digitalt opplæringsmateriell som finnes på innsida NTNU.no/BB. Bare nevner den lenka, den aller viktigste her. Og det kommer mer. Og vi har lagt en masse hjelpemidler for sikring av informasjon i dagens LMS-er og bygging av emner. Og vi er klar til emnebygging nå fra tirsdag. Og ikke minst må vi ta med det at det vi har gjort, det har skjedd et tett samarbeid mellom prosjektet og fakultetene gjennom et nettverk for lokal læringsstøtte og masse ressurspersoner, så det er mange folk som har involvert dette allerede, og mer blir det. Så det synes jeg er viktig å få fram. Og fremover fra august så starter vi da på ny plattform. Da skal i prinsippet all undervisning, jeg sier all undervisning, for det er klart det er en god del som vi da ikke får over, men i hvert fall det som har vært på Islevning og Fronter på ny plattform. Og det skal foregå i regi av prosjektet sammen med fakultetene og alle faglærerne og så videre. Og så skal vi jobbe videre med opplæring og oppfølging og støtte, videreutvikling, erfaringsutveksling og så videre. Ta det i gang. Og så er dette første trinnet på et prosjekt i en implementering. Og det er jo ganske viktig å være klar over at vi er kommet et stykke, men vi har en god vei igjen.
Så de viktige datoene, de gjentar vi jo til kjedsomhet der nå da. 1. mars så fikk dere tilgang til faktisk å kunne bruke Blackboard. Alle ansatte fikk Blackboard-tilgang. Per i dag så er det snaut 10% som har prøvd det. Så det er en vei å gå. Men fra 2. mai, nå blir vi veldig spent uka og ser liksom hvordan tar av da for alvor. Og så har vi dette med It's Learning og Frontier stenges 15. juli, som jeg har sagt. Og det er da det stenges. Så ikke det er noe tvil om det. Det må dere formidle til de dere rundt dere som lurer på om det er sant eller fleip, men det er faktisk, da er det slutt. Helt slutt. Så det er viktig å få med seg. Og så skal vi da fra 1. august, eller fra august, så er da Blackboard tatt i full bruk. Det er datoene. Dette med å sikre innholdet, It's Learning og Frontier, er viktig. Å ta vare på det, få tatt ut, sånn at dere får tatt vare på det dere skal ha. Og i forhold til emnebygging så er det jo liksom å få ta ut alt, og så ta glede av det dere faktisk kan ha nytte av fremover. Så finnes det gode kurs, blant annet i Tenke emnebygging, som finnes på innsida. Det er BB1001, er det ikke den? Jo. Så det er også noe å merke seg, så det finnes hjelpemidler der. Og vi skal fortsette da med å fortsette opplæring og veiledning, og ikke minst få glede av studentpoolen. Så har det vært en del diskusjon rundt bokmålsversjon til Blackboard. Vi fikk det dels litt spennstige innlegg i Universitetsavisa, tror jeg, sent i fjor høst. Det er klart at den har vært langt under pari. Nå har vi gjort en kjempejobb for faktisk å få den opp den standard som jeg synes vi kan være stolt av, og det kommer vi til å slippe nå før sommeren. Den andre saken som har vært liksom er at brukergrensnittet er kronglete og vanskelig å komme inn i. Vi gjør nå en skikkelig løft på brukeropplevelsen, så vi håpentligvis blir dette mer intuitivt, lettere å forstå, mer enhetlig. Så liksom innpakningen av Blackboard, hvor det er masse spennende funksjonalitet, den har vi slitt med. Og det er jo bare sånn det er, og det kommer jo i tillegg til at det selvfølgelig er nytt, og mange av dere har vært vant til å bruke et verktøy i veldig mange år, og det å gå fra et verktøy til annet er også en ganske svær prosess i seg selv. Men nå gjør vi ting, og vi kommer til å jobbe bedre fremover, og det dere ser nå før sommeren er bare liksom de første trinna i videreføringen. Så jeg tenkte å si dere. Så det er planen. Og så skal jeg nevne Orakeltjenesten, som er veldig viktig. Bruk den, for det er veien vår til faktisk å få gode tilbakemeldinger. Så det er liksom programerklæringen på det der. Så da, Dan, ja. Har vi kommet så langt som vi har kommet til i dag. Ja. Så hva synes du? Ja, alltså som representant från Blackboard och benämningen Mr. Blackboard, då ska jag bara förtydliga, det finns alltså ytterligare ungefär 3000 människor som jobbar på Blackboard, det är inte bara jag. Men däremot så representerar jag dem idag och vi står enade i vad vi tycker. Det här har varit ett mycket spännande projekt. Ni har haft inte bara faktumet att ni implementerar ett LMS för att hantera det som tidigare 4 stycken LMS gjorde för er. Utan ni har också gått igenom en väldigt stor organisatorisk förändring samtidigt. Och den här fortsätter ju. Så projektet i sig har ju varit spännande, komplext. Många rörliga delar hela tiden. Vilket gör det än mer imponerande att ni når de datum som ni satt ut från början. Det är däremot inte speciellt förvånande. Med tanke på den typen av resurser som NTNU har lagt ner på att genomföra det här projektet. Det handlar ju inte bara om ett gäng om 5 personer som har jobbat hårt. Det är ju en enorm mängd individer som har varit involverade och arbetat oerhört hårt. Och som Winston Churchill sa, this is not the end, it's not even the beginning of the end, it's the end of the beginning. Nu när jag sa det så inser jag att det har ju en lite mer negativ klang än vad jag tänkte eftersom då pratar vi om krig. Men det är ju fortfarande så att där vi befinner oss idag, det är ju en startpunkt för att påbörja någonting. Och det är här det spännande börjar. Det är här som utvecklingen verkligen kommer fortsätta framåt. Och då med den här rörliga, dynamiska organisationen som ni har arbetat med. Så vi är välsignade att få ha arbetat tillsammans med er i det här, och det har varit inte bara ett spännande projekt utan ett projekt där vi har lärt oss väldigt mycket och som vi hoppas att ni också har fått möjlighet att lära er från oss. Det är bra. Jag har lust att säga det också. Någon av oss, många av oss var egentligen på, jag har lite tid att gå på så här utifrån tiden, så jag passar på den.
var på Blackboards årlige europeiske konferanse som var i Milano. Og det er veldig spennende å bli inspirert og få se liksom hvordan man bruker Blackboard i andre europeiske universiteter som ligner på NTNU i struktur og kompleksitet og omfang. Og det er liksom den klassen vi er i, tenker jeg. For det er liksom litt av det som ligger bak dette her, at vi skal konkurrere om talent og utvikle talent på en global arena. Og det er liksom også på dette området her da, kunne komme i klasse med andre som ligner på oss. Nå får du et godt eksempel gjennom det Anna skal snakke om etterpå fra Aarhus. Men Aarhus er en god partner dette her, men det er flere, vi snakker Groningen, og det finnes også masse i England, ikke sant, og så videre, og ellers rundt omkring. Så det er veldig spennende, og det er liksom den reisa har vi akkurat så vidt startet på, og så får vi se hvor dette tar oss. Det synes jeg er liksom å legge på i forhold til det med Blackboard. Det gir oss en masse muligheter, selv om det er en tøff periode vi inne i nå, for å få både bli kvitt det gamle, og liksom få på plass emnet, så vi kan komme i gang med det som vi skal jobbe med fremover. Så det synes jeg er viktig å si opp i alt dette her. Så det er den. Så må jeg bare gjenta da. På t-skjortene våre, Morten Reistei, som er avviklingsgeneralen. Der står det, did you do it? Skru av lyset, ja. Har dere gjort det? Altså rett og slett, har dere fått tatt vare på det dere har på i Stirling og Frontier? Vi slukker lyset 15. juli, og det er udiskutabelt. Og det er viktig at dere som er her nå skjønner at sånn er det, og ikke minst får formidlet det til kollegene deres, som kanskje ikke tror helt at vi mener alvor, for det gjør vi. Og så må vi sørge for at den flyttingen og den byggingen blir vellykka. Så det var omtrent det jeg hadde lyst til å si. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Det blir kjempespennende, og det tror jeg det blir for oss alle sammen. Så takk for meg, og lykke til videre med arbeidet frem mot studieåret 2017-2018. Takk skal du ha, Vegard. Det er jo litt sånn rive av plastret tid nå. Avviklingsgeneral, jeg vet ikke om hvor mange som har den stillingsbenevnelsen på NTNU. Og med den positive klangen nå, liksom. Reise er stolt og kry, og jeg er den som slukker lyset. Men det er den tiden der, altså. Og ingen skal kunne hevde at man ikke fikk... Jeg synes dere har gjort et veldig bra informasjonsarbeid, Vegard. Og nå er det sånn da, 15. juli er datum, da er det mørkt. Da er det bare tomme skjeletter ut der på det som nå er innsida slash it's learning, eller hvordan man nå benevner det. Få det ut, alt som er verdt å ta vare på, og hiv dere over med entusiasme. Det er jo litt sånn, når man pakker ut en ny PC og setter seg og liksom, yes, nå skal jeg gjøre det her til mitt. Det er jo litt artig følelse det også. Nå skal vi høre hvordan man... skal bygge emner, og da får vi gleden av Kari Anne Røren fra NTNU i Ålesund, som skal forhåpentligvis da dukke opp. Ja. Her er jeg, vet du. Hei, Kari Anne. Ja. What are your points in? Ja, da er vi veldig glad for å være inne live fra Ålesund. Jeg skal snakke litt om digital opplæring og emnedesign i Blackboard, som er et emne vi har laget inn i Blackboard. Vi har jo prøvd å lage det her til en litt mer interaktiv økt, så hvis det er kommentarer underveis, så kan dere bidra med deg i chatten. Skal vi se. Så har dere oppe min presentasjon? Antar det. Ja, det har vi. Ja. Jeg er rådgiver for læringsstøtte i Ålesund og har vært med i prosessen med Blackboard en god stund. Jeg er i bakgrunnen egentlig og er digital pedagog og jobber med veldig mye forskjellig i Ålesund, blant annet digitalisering av undervisning og tilrettelegging, multimedieproduksjon og digital vurdering. Jeg må også få vise at det faktisk er vår i Ålesund nå. Dette her er faktisk utsikt fra campus i Ålesund. Sunnmøre museum i forkanten, og så det er litt av Sunnmørsalpene som vi er så stolt av. Først da, så tenkte jeg kunne presisere litt, for vi har hørt at det er litt forvirring med fagansatte i forhold til de produkter vi bruker, for Blackboard er mye. Så jeg tenkte jeg skulle presisere at Blackboard Learn er jo læringsplattformer vi bruker. Og i tillegg så tar NTNU nå i bruk Blackboard Collaborate, som er en tjeneste verktøy som vi bruker i Blackboard Learn-plattformer. Og så bruker vi at det har vært noe som mer og mer appen BB Student, sånn at det var avklart da.
Ska vi se. Vi är nog inne regnar med att dere ser brukergrensesnittet I Blackboard Collaborate. De som inne live nå vil se at det nede I jeg tar på en pekere, nede I høyre hjørne så kan man få frem et Collaborate-panel der man under to kan sette mine innstillinger og konfigurere da video og mikrofon. Og her kan man dele innhold, så kan man se deltakerliste og så kan man delta I chat underveis. Så det her det generelle brukergrensesnittet I Blackboard Collaborate som vi nå bruker. Jeg tenkte jeg skulle teste og se en poll da, og jeg ser at vi har noen deltakere som med oss live. Så de som har mulighet kan jo også gå inn og prøve å logge seg på nå, og så svare på den avspørringen her. Så vi får vist hvordan det fungerer I praksis. Ja, da ser vi. Jeg kjenner jo en del navn på de deltakerne og ser at det en del med fra Ålesund, så det jo alltid hyggelig. Sånn. Jeg skal også si litt om de opplæringsressursene som vi jobber med. Vi et team som jobber med å lage digitale opplæringsressurser, og alt av opplæringsressurser finner jo man på innsida. Så det det viktigste å legge merke til, at man må gå inn på innsida. Og som BB da, som temasiden. Der vil man finne den informasjonen man trenger nå I starten, og så må jeg også si at det her jo et arbeid som pågår, så vi ikke ferdig med alt av opplæringsressurser enda. Vi må nok også I tillegg justere litt etter hvert som det blir nye emnemaler og layout I Blackboard. Men der ligger allerede mye som man trenger nå I starten for å komme I gang med å kunne bygge emnene sine I Blackboard. Når man nå har muligheten til å logge på I Blackboard, så kommer man til en hjemmeside. Der har man muligheter, som dere ser på sliden her, har man mulighet til å melde seg inn I et emne som vi har kalt BB1001, emnedesign I Blackboard. Da vil dere bli studenter I det emnet. Dere har mulighet til å laste ned BB Student-appen og se hvordan det oppleves å være student I et emne. Og den BB Student-appen den veldig god, vil jeg si, og det kjekt at det også faglærere kan gå inn og se hvordan den fungerer fra studentperspektivet. Så jeg anbefaler alle å melde seg på I det emnet. Jeg skal vise litt fra det. Og nå det over 350 brukere inne I det emnet allerede. Vi har satt opp det emnerommet, det BB1001-rommet, med både pedagogiske ressurser, sånn at man kan se og få lært mer av hva som kan være god emnedesign når man nå skal digitalisere mer av læringsressursene sine. Og det utarbeidet av Katja Hakel ved Uniped I Trondheim. I tillegg så ligger her ytterligere ressurser, både videoressurser og også nanokurser som har fulgt oss fra pilotfasen. Og så har vi også noe da som heter My Blackboard inne der, der faglærere faktisk lager video selv og viser hvordan de har organisert emnene sine. Ja. Jeg begynner egentlig å bli ferdig med det jeg var tenkt å si. Jeg kan godt prøve å vise litt live fra emnedesignrommet. Skal vi se. Da må jeg vente litt her. Der. Sånn. Da antar jeg at dere ser skjermen min.
startsida. Dette her den tidligere emnemalen. Nå blir jo det en ny mal, så det vil nok kanskje se litt annerledes ut når dere får emner dere nå over 1. mai. Men inne i et emneinnholdsområde er jo der man da bygger innhold. Nå er jeg inne i forhåndsvisning for studenter, så nå har jeg ikke mulighet til å redigere. Jeg kan avslutte eksempelvisningen. Og da, hvis jeg går inn på det emneinnholdsområdet, så vil dere se at man får en meny her der man kan opprette innhold. Vi har også et diskusjonsforum som vi håper nå tar seg opp aktiviteten i og kan dele. Skal vi se. Kristian har oppe hånd. Ser bare halve skjermen. Bedre nå. Ja, for oss som ser i Trondheim da. Nei, så jeg collaborate tydeligvis ser hele skjermen. Skal vi se. Bedre nå. Godt nok, ok. Skal vi se. Men i diskusjonsforumet, det er der jeg må være. Ja, går dit. Så håper vi at det tar seg opp aktiviteter der vi kan dele ressurser. For det sharing is caring, det er viktig å dele erfaringer med hverandre. Også nå etter pilotene er ferdig. Så da oppfordrer jeg alle til å melde seg inn i det emnet når dere går inn i Blackboard. Sånn at vi kan være sterket sammen og lære av hverandre. Da takker jeg for meg fra Ålesund. Karianne, før du forlater oss, det ser ut som det skjer mye spennende inni en chat nå. Har det kommet noen spørsmål, tror du? Det er ikke kommet spørsmål, nei. Det er mye smiley her da. Skal vi tolke det som at dette har gått bra? Er det noen som har spørsmål, siden vi har tid nå, da, til å stille dem med noen som har brukt det her mye? Her i Trondheim så kan vi gjøre det via mikrofon, og dere som sitter andre steder kan skrive det inn i chatten. Noen som undres på noe. Har dere studenter opplevd ting med, inni de her emnene som har vært problematisk? Nei. Valgt å gå over i ukritisk modus. Ja, men vi er jo glad for at vi har læringsassistentene i gang etter hvert nå, da, for det regner med det blir mange spørsmål fra fagansatte etter hvert. Ok, men da skal vi bare si tusen takk til deg da, Karianne. Skjønt som du har hatt en artig dag på jobben også. Og utifra antall smileys så gir jeg deg en høy karakter på dette. Takk. Er det. Nå ser det ut som Blackboard-folket forsvant, men det hadde vært artig det med å få en sånn telling fra nå og i ett år. Hvor mange blunke smileys får vi fra NTNU i Blackboard-systemet? Vi er vant til å kommunisere på andre måter i dag, gitt. Mengdetrening i Blackboard er neste tema, og da er det Gjøvik da som melder seg på her, og det er Fred Johansen og Steinar Hov. Er dere med oss? Ja da, vi skal være det. Kjempebra. Er det godt å høre lyden vår? Ja, nå ser vi deg også. Dere med deg. Vi skal dele en presentasjon med dere. Sånn. Der regner med at det bildet er rimelig bra. Jeg står her på Gjøvik, Steinar Hov, det er jeg, og sammen med kollega Fred Johansen, som jobber med undervisning. Og vi er jo i den fasen nå at vi går over fra en læringsplattform som vi har brukt her vel siden 1999. Og det er helt klart at over sånn tid så forvitrer det jo bruken, og det er uansett hvilken plattform du har.
Vi kommer over på en ny plattform som vil gi oss noen savn, men også noen nye muligheter. Og Fred er en av de som ikke sitter stille og ikke har parkert seg helt heller, og ser etter, har vi noen nye muligheter? Det er jo det vi snakker om. I den pedagogiske tenkningen, vil denne plattformen gi meg noen nye muligheter som jeg ikke hadde før? Og da kommer jeg til deg og utfordrer deg, vet du. Ja, det har sine sider. Og det som danner utgangspunktet nå er, hva er det du har i hodet på det du utfordrer meg på, som jeg må prøve å finne. Har vi løsninger i Blackboard til å støtte opp under den type tenkning? Og da kommer jo pedagogen Fred da. Ja, altså, det er mange muligheter her som jeg tenker på, men dette med å lage oppgaver, hvor jeg får studentene til å jobbe mer, og hvor de blir premiert jo mer de jobber. Så den starten der, den lurte på. Så hvis du tar neste nå, så skal jeg vise deg hva jeg egentlig tenker på. Det er vel en eller annen form for mappeoppgave, tenker jeg, hvor da studentene får en del innspill. De kan få forelesninger, de kan se ting, de kan gjøre ting. Og når de har gjort det, så skal de vise at de har lært noe. De skal gjennomføre da en eller annen test eller noe slikt noe. Hvor de da ikke bare får sånn godkjent, ikke godkjent, men at de blir premiert jo mer de jobber, jo mer de yter her, jo mer resultater får de med seg. Så hvis vi tenker oss en slags form for mappeoppgave, sånn som vi har tegnet her nå på Blackboarden, og inne på siden min, at her ser de hvordan de kan se på da, de får noen informasjon, de skal lese litt, de skal lese en forelesningsvideo, og så skal de gjøre et eller annet, for eksempel skrive noe i bloggen eller et eller annet, som da skal vurderes med studenter kanskje. Når de har gjort dette her, så skal de vise at de har lært noe, og da skal de gå gjennom for eksempel en prøve, og hvis de skårer høyt på den, så er det jo bra, men hvis de ikke gjør det, så kan de få tatt den en gang til, og en gang til, og en gang til. Så de får liksom, de får sånn level som de kan da bevege seg oppover. Og når de er ferdige med den her, så får de da et visst antall poeng med seg fra denne mappeoppgaven her. Så kan vi sette sammen flere slike mappeoppgaver, og så får de da en sum, poengsum til slutt. Og da blir det ikke sånn at mappa er liksom godkjent eller ikke godkjent eller bestått, men de har faktisk en poengsum med seg, slik at de har da det til en endelig eksamen, for eksempel. Altså, noe i den retningen der, altså, rett og slett for å få studenter til å jobbe mer, og så om jeg slipper å sitte og rette alt dette her, for dette er jo mye sånne mapper hvor det er mye arbeid med, men kan Blackboard hjelpe meg med noe av dette her? Altså, du vil outsource rettejobben, blant annet ja. Studentene, ja. At de har medstudentvurdering. Ja. Og i min fortid, før jeg begynte å jobbe her på Gjøvik, så jobbet jeg også mye for fronter. Og en av de tingene som var etterspurt var jo nettopp denne peer review-funksjonaliteten. En evig tilbakevendende ønske fra høyere utdanning, og som aldri ble realisert der. Det ligger en peer review-funksjonalitet i Blackboard. Og den er verdt å se nærmere på. Den løser ikke alt, men den gir nye muligheter som vi ikke har før. At en student kan vurdere en eller flere andre studenters arbeid. Og bruker vi da disse vilkårene, så kan de jo forholde seg til det og få litt hjelp når de gjør vurderingsarbeid. Så det sier outsourcer, så mener jeg det er jo læring gjennom den prosessen å vurdere andre. Det ligger et verktøy med et potensiale, og det er jo av de nye tingene som vi applauderer og som vi gjerne vil følge. Det er en av de tingene, ja. Jeg blir jo, når Fred har begynt å tenke da, så ringer han til meg, og så kommer jeg, og så får jeg da en sånn tavle, og skal forholde meg til å se etter hvordan kan jeg nøste dette opp i Blackboard. Det er ikke sikkert du ser hele landskapet nå, men vi har sett på noen av mulighetene, som dette er en prosess i hvordan vi kan gjøre dette. Og her har Blackboard noen muligheter som jeg synes er interessante, og som skal gå litt videre på her. Og bla oss litt gjennom denne biten her. Og det var at altså emneinnholdet, det presenterer vi på en vanlig måte. Men i dette tilfellet her er det valgt å bruke det verktøyet som heter læremodul. Altså det symbolet her oppe som ser ut som en bok, forteller meg at det er det verktøyet jeg bruker. Og her har vi åpningssiden, liksom omslagssiden på denne boka, som da forteller litt om hva vi skal jobbe med. Nå er jeg jo bakgrunnsrealist, altså jeg bruker jo et sånn fysikkeksempel, det er ikke nødvendigvis akkurat det du er. For det passer veldig bra. Det passer veldig bra. Det er noe regning her, ja. Og det er jo det du liker i denne sammenhengen her. Men vi går inn i læremodulen, og den har en åpningsside med noe informasjon. Ja, om jeg gir dere en bok, så er det jo ikke noe garanti for at dere leser den boka, men vi prøver å stimulere studentene og sparke litt i grann på dem til å si, de må faktisk kvittere at dette har jeg lest. Og hvis du ikke kvitter ut det, så kommer du ikke videre. Det blir sånn gaming det her.
at hvis du ikke har tatt den her, så kommer du heller ikke til neste nivå. Men den er jo ikke mer enn at du bekrefter som student, sånn som det står her, at dette har jeg nå lest, og når du klikker på den lenka, så blir det jo da også en lenke som lærer ser. Altså den som er undervisningsrollen kan se hvem som faktisk har gjort dette. Så dukker det opp et nytt valg i venstre-menyen. Og da bruker vi en funksjonalitet som jeg synes er veldig godt implementert i Blackboard, og det er at du har en tilpasset publisering av innhold. Du setter et krav om at jeg bekrefter at dette er sett på før det neste elementet kommer. Og det neste elementet er jo da, da må vi jo klikke på det menyvalget som kom der oppe. Og så leder vi dem inn, og her var det en video, det var jo et av de der kladdepunktene dine på tavla di. Det var at de skal se en video. Fordi den videoen danner grunnlaget for noe som skal diskuteres, kanskje det er noe som skal skrives, leveres og vurderes andre. Og så i denne så kan vi også sette på den her tilpassede publiseringen, som gjør at når studenten klikker på det valget der og bekrefter det, så kommer det et nytt valg opp i venstre-menyen, altså du kommer siden igjennom. Altså vi styrer jo læringsløpet her da. Her er det ikke fri vilje, ikke sant? Her er det en linjær tenkning, ikke sant? I denne settingen. Og når de klikker på den, så kommer det opp, og da er det denne artikkelen som de skal levere. Altså, de skal skrive en artikkel, den skal vurderes av medstudentene. Det var tanken. Så her er det opprettet en sånn en, og det er jo et verktøy som jeg anbefaler flere også å se på. Det heter medstudentvurdering eller studentvurdering. Og når de kommer inn der og får oppgaven og lenke for hvor de skal levere og så videre, det er jo, det ligner jo på en vanlig innlevering for de som har jobbet med oppgaveverktøyet til nå. At du kommer inn og finner stedet hvor du skal levere dokumentet ditt, ved, som regel ved å sende inn en fil som du har på PC-en din eller Mac-en din. Det er jo det det ofte er. Og når du kommer inn, så sier du ok, nå har jeg også gjort denne jobben. Og i det du bekrefter den jobben, så dukker det opp et nytt valg her, ute til venstre. Og når du klikker på det valget, så er vi inne i det som var en vri i forhold til det prøveverktøyet jeg kjenner fra frontersverden. Fordi her var det i stedet for at du lager en stor spørsmålspool med mange spørsmål, så har Blackboard en mulighet for noe som heter beregnet formel. I dette tilfellet, så var det jo rene regnetreningsoppgaver, sånn jeg forstod deg, så var det du skal øve på ferdigheten på et utvalg oppgavetyper, la oss si 10 forskjellige oppgavetyper som dekker 10 forskjellige emner for deg. Men hver gang du tar en sånn prøve, så skal du ikke få nye spørsmål, du skal få opp igjen de samme oppgavene, men med nye tall. Altså det er derfor vi kalte dette for mengdetrening. Det var jo nettopp den der litt sånn repeterende greia. Noen ganger må du gjøre det da. Det gjør du med medikamentregning, og skal du regne om ulike sånne doser, så er det bare gi nye parametre på vekt og konsentrasjon og så videre, og så får du et nytt regnestykke. Men det er jo de samme tekniske grepene som du må gjøre. Så her har vi en sånn prøve, og tallet spretter inn, og det krever litt grann av jobb å sette seg inn og forstå mekanismen på dette med beregnet formel. Men der legger du inn variabler og kan styre hvilke tall som skal mates inn automatisk. Og jeg har litt sans for dette verktøyet her, fordi du lager egentlig én oppgave, og så får du veldig mange ut av den ene oppgaven, ved at du har et tallsett som kan velges, eller flere tallsett. Så den må vi dykke litt ned i. Og når du har sendt inn den, så kommer det neste. Men imellom disse så kommer en forklaring. Når du sender inn en prøve, så kan du legge inn at du får vite hva du har rett og galt, selvfølgelig, og hva som var riktig og gale svar og så videre. Det får du. Og du får vite hvor mange prosent du har skåret riktig. Og så får du da tilgang til nummer to. Så er det den samme drillen igjen. Det er drilloppgaver akkurat her. Ja, så driller du. Men så er det litt den psykologien her. Dette er belønningsaspektet som vi snakket på. Skal kanskje ikke undervurdere denne her, selv om kanskje på masternivå vil kanskje noen synes at dette er litt for barnlig, men kanskje dette er en sånn liten inspirasjonsbit, og jeg har lest litt om erfaringer med bruk av det verktøyet i Blackboard som heter prestasjoner, / badges, / achievements. Det er et eget verktøy. Og her et eksempel på en student som da leverer, har da tatt en prøve med 10 spørsmål, trykker send svar, og så spretter du opp en forklaring på toppen. Du har nå fått en belønning.
Og den belønningen vi valgte, det vi har selv konstruert disse her da. Laget for medalje. Det her, dette gaming-greia, belønningsgreia kommer. Og her har det en som har vært inne på flere ganger. Og her har fått til og med en sånn blanding med sølv og gull. Den har en egen konstruert medalje da. Men det positivt tenkende. Det noe gulltest over her. Men hver gang du tar, så får du en sånn belønningsmerke, en sånn badge. Men du får også vite at du for eksempel hadde 80% score på denne her. Og da setter vi opp kriteriene for hva det som sølv, bransje, sølv, gull, og det gråstein da, kanskje. Ja, det rotnorsk, belønning. Men så det, og dette et liten sånn der, en liten incitament, det ikke det sånn fint ord bruker her, altså litt sånn belønningstenkning at kanskje dette kan inspirere deg litt grann. Oi, du har 3 gull. Ja, den typen. Og det å da utnytte et verktøy som også litt ukjent for oss, i hvert fall i frontersverden, og det det som kommer til å hete vurderingsverktøyet, eller vurderingssenteret. Det heter per nå, sånn som det står her, evalueringssenteret. Men det vi gjorde da, for å prøve å skreddersy dette her, og lage Savile Blackboard, fritt etter Savile Road, så var jo det at dette vurderingssenteret, det ganske omfattende, for det viser deg all aktivitet med innleveringer og oppgaver og vurderinger. Det tyter inn, og dette blir en stor matrise. Hvis du har mange studenter og mange aktiviteter, så blir det mange kolonner. Hver aktivitet som vurderes blir en kolonne. Men i Blackboard så finnes det et verktøy som heter smartvisning, på godt norsk egentlig snarvei. Og jeg har laget en liten sånn snarvei her nede, som heter fysikk mengdetrening. Ikke det står her? Det lite av skrift her. Og den bare plukker ut fem kolonner, pluss en. De fem kolonnene de fem prøvene dine. De fem prøvene som helt like, men de viser ulike tall, men det samme regnestykket. Og her de fem kolonnene, de vises bortover her. Og så har vi lagt på en summekolonne til slutt, som summerer eller regner ut gjennomsnittet av den scoren som studenten har fått. Og i tillegg, og nå høres det vel ut som en sånn svensk knivselger i Storgata i Lillehammer, og ikke nok med det, men vi har lagt på farger også. Og fargene kommer av seg selv. Og det en funksjon som du lett kan skru av og på, for det en knapp oppe her, så du kan bare skru av fargene. Men hvis vi tar denne eksempelstudenten her, som har 3 grønne, og grønn det 100% skår, bare den som har grønn. Og det 3 ganger grønt, trenger ikke å ta gang nummer 4 og nummer 5, for da har du skjønt det. Ikke sant? Du har knekt koden, dette oppgaver du kan regne. Og for deg som lærer, for studentene ser ikke dette bildet, dette et støttebilde for læreren. Studentene ser ikke dette. Han får medaljene sine og gråstein. Og her gjennomsnittet selvfølgelig grønt. Det 100% score. Så har vi en litt mer uheldig, det heter, som ligger på den røde emnet her og ligger under halvparten, for eksempel. Altså vi velger ut nivå, og som ligger fortsatt litt tynt an. Og bør øve mer, og har vel egentlig brukt opp alle forsøkene. Og gir jo egentlig en tilbakemelding. Så dette også et sånn støtte, og vi kaller det et støtteverktøy, det å bruke dette vurderingssenteret, og så skreddersy det, og bygge sånne snarveier som man legger under her, som gjør at du får rask tilgang til den informasjonen du trenger. Og dette det et oppfølgingsverktøy, ikke det? Jo. Du ser potensial i den biten der, for deg i din lærerrolle. Jeg ser helt klart muligheten her nå i forhold til å tenke for eksempel matteoppgaver, hvor man da kan få premiering, ikke bare som godkjent, ikke godkjent for hver oppgave, men kan faktisk få poenger. Så kan hele matten din få en total poengsum, i stedet for bare at den godkjent, ikke godkjent. Så kan du sette det sammen med en sluttkarakter, eller gjøre dette på ulike måter. Og studentene får tilbakemelding hele tiden på hvor de ligger. Så da har vi også løst det, og den får de med en gang. Ja, det gjør du. Dette skal jeg prøve til. Ja, så med en gang du har sendt inn svaret på en prøve, så får du belønningen din. Altså det sånn umiddelbar i tillegg til poengsummene dine. Så dette liksom en del av den der tavla di, og jeg frykter at du puster ut det som der og kommer med mer. Jeg har noen tanker nå skal vi gå videre på den, så du får ikke fri enda. Så det var det vi hadde å presentere av en tenkning rundt et undervisningsopplegg, at dette inngår som en del, og at vi da bruker noen av de verktøyene som vi heller ikke har hatt før, men som kan løse noen problemstillinger som du har. Flott, ja. Takk for det. Det du som kan takke, for det du som gir ideene, og da kan vi utvikle dette videre. Det var det som var herifra nå.
Tusen takk for det, Fred og Steinar. Det noen som har spørsmål umiddelbart til disse to herrer som med smittende entusiasme har dratt oss gjennom? Vi har fått deg et stort bilde også. Her har vi et spørsmål. Vent litt, så skal jeg... Hei, Steinar. Det er Kaja. Du husker meg kanskje? Du, jeg lurte bare på om du kunne gjøre det litt mer tydelig for meg, for min oppfatning så har jeg forstått det sånn at Blackboard ikke skal brukes til å sette sluttkarakter. Så jeg bare lurte på om du kunne presisere det litt tydeligere for oss, sånn at alle har en klar idé om hva Blackboard kan og ikke brukes til i forhold til sluttkarakter da. Greide jeg å fatte opp. Hva var poenget? Kan du hjelpe meg med den? Ja. Ja. Poenget er at alt som er karaktergivende skal inn i Inspira. Og det å Inspira har ikke den type funksjonalitet. Og det som sto da på tavla mi som ikke ble vist her er hvordan får vi overført dette fra Blackboard til Inspira? Men det blir jo da neste sak egentlig. Så vi er veldig klar over det at de karaktergivende kan ikke inn i Blackboard, men man kan jo bruke tankegangen med å lage studentaktiviteter likevel. Men det er helt riktig som du påpeker at alt skal inn i Inspira, og spørsmålet er da den broa mellom her. Ikke gå i tilfelle du må svare på mer. Det du har skylda. Dere opptrer som en duo her nå, mine herrer. Det flere spørsmål? Det er lov å spørre om alt, altså. Det kommer et spørsmål fra Kjell Are her om hva godkjenning av obligger, altså hva med godkjenner. For det er vel godkjent, ikke godkjent, det er jo legitimt å bruke. Det er ikke karaktersetting. Og det er jo det vi egentlig gjør. De andre ord, obligatoriske øvelser for studentene underveis i semesteret, kan man ha på Blackboard og gi godkjent, ikke godkjent, for å kunne gå opp til eksamen? Alt det er greit å ha i Blackboard. Her er det men, flere. Dette dreier seg om å få til studentaktiviteter hvor du da bruker Blackboard som verktøy, og så må vi da se på den koblingen inn mot vurdering av det formelle eksamen. Det blir på en måte neste runde. Obligatoriske oppgaver i Blackboard eller It's Learning, det er jo greit. Men den informasjonen skal jo gå videre et eller annet sted. Snakker Blackboard med et felles studentdatasystem? Nei, jeg snakker ikke veldig godt, fordi da handler det jo den våte drømmen at, at vi kan overføre data automatisk, eller velge at det skal overføres inn i FS. Og der er det vel FS som lukker døra i utgangspunktet, og ikke åpen for å ta imot data fra læringsplattformen. Der er det kanskje noen som har mer oppdatert informasjon og presis informasjon enn det jeg sier. Kanskje Vegard vil si noe der? Ja, vi kan la Vegard komme til ordet på den. Det jeg kan si at det er helt riktig. Per dato så finnes det ikke noen mekanismer for å overføre data fra Blackboard og til læringsplattformen, til FS. Og det skyldes grensesnitt. Altså vi har i anskaffelsen av Blackboard spesifisert vi muligheter for å hente ut data, for vi ser at det er en ganske sterkt behov for faktisk å få kunne overføre den type data på en strømlinjeformet måte til FS-systemet. Og det er en svær jobb som ligger der som vi ønsker å få rett og slett få gjort noe med, men det krever at det gressnittet kommer på plass, så det er noe vi ikke har gjort enda, men det kommer, det er helt sikkert. Vi har diskutert dette her også i treff med andre universiteter, og dette problemstillingen eksisterer, tror jeg, hele veien, så det må vi rett og slett få gjort noe med, men vi har det ikke enda. Flere spørsmål? Synes jeg så en hånd til, ja. Det var to hender. Bare en kommentar. Det sa man når man anskaffet It's Learning også. Ja, en kommentar til. Ok, jeg har helt nylig blitt fortalt at det er ingenting i veien for å bruke Blackboard i vurderinger som inngår i sluttkarakter. Men hvis vurderingen skal være anonym, så kan du ikke bruke Blackboard. Da må du over på Inspira. Det er sånn situasjonen er. Og gjør du det i Blackboard, så har du selvfølgelig, du mangler mekanisme, så en eller annen stakker blir nødt til å sitte og overføre dataene manuelt. Riktig, det nikkes fra de kyndige i prosjektet.
Flere spørsmål og kommentarer. Her er vi på delingskultur in real life. Det tror noen er feil. Skal vi se. Det er litt viktig at vi er tydelige på det. Så vidt som jeg har forstått reglementet, så er det ikke lov. Og det må være, jeg synes i hvert fall det er viktig at det må komme noe ut som er veldig tydelig på hva Blackboard kan brukes til, og hva det ikke kan brukes til. Sånn at dette er veldig, veldig tydelig før det slippes ut til alle ansatte nå. Og rundt det hersker det enighet. Tydelig informasjon til alle hva er innenfor og hva er utenfor. Og så påminnelsen om at man hadde gode intensjoner også med forrige system. Den tar vi jo med oss. Ja, flere som ønsker ordet da før vi tar en liten pause. I chatten, her kommer det nå, ja. Kan vi linke til Inspira fra Blackboard-rommet? Noen som har svar på det? Det ser ut som våre lærde i Gjøvik har tatt pause. Svaret er ja, det er blitt gjort. Men ikke per i dag, sier Marit. Jeg har ikke noe teknisk på den, nei. Ulike erfaringer. Ja. Riktig. Du kan selvfølgelig legge inn en lenke, men du får ikke single sign-on direkte over. Er det det vi er enige om? Fordi det går via feedet. Ok. Da har vi gjort oss fortjent en pause med litt kaffe og spise opp resten av fingermaten, som IT-folk da kaller rundstykker. Og så ses vi igjen om 15 minutter. Takk, det gjør vi ikke.
Vi må jo ha mikrofon. Ja.
Vi nærmer oss å skulle begynne på igjen, så om alle kan innta plassene. Hvor du inn følger dette programmet fra. Nå vet ikke jeg hvor mange av dere der ute som bruker å se på TV når det er OL, for eksempel. Jeg er en av de som blir litt bitt av basillen da. En av de kuleste tingene, det er jo når Norge gjør det bra i curling. Og hvorfor er det kulest? Jo, fordi at du føler på en måte at det laget kunne jeg vært med på. For de ser ikke sånn toppidrettsutøvere ut. Og jeg tenker at det er en folkesport det vi utøver her også. Det er læringsstøtte, det er digitalisering, og hvem som helst av dere som sitter der ute og følger dette programmet, kan bestemme dere for å bli verdens beste i det. Og jeg kjenner at det er litt sånn motivasjon som ligger i det. Her er det nybrottsarbeid. Men før vi går videre nå her i Trondheim, så har faktisk denne prosjektgruppa vært noen luringer og gjemt to gaver under pultene til folk som sitter her. Er det noen som har funnet noe mystisk objekt mellom bena? Her var det en lykkelig vinner av en powerbank, ser det ut som. Her var det en som fant seg bok av et eller annet kaliber. Den tror jeg er skikkelig raff også. Gratulerer til de to heldige. Da lønner det seg å gå på Blackboard-arrangement, altså. Ja, men det betyr at noen får. Du har funnet hylser som gjør deg til en vinner. Bra. Jeg har fått beskjed om at vi skal glede oss når vi nå igjen skal høre fra Steinar Hov, som skal dele erfaringer med Collaborate. Og det er NTNU i Gjøvik som igjen inntar podiet. Er du her, Steinar? Skru på lyden om det er det som mangler. Vi prøver igjen. Er du der, Steinar? Her kommer det folk. Hei, her er jeg. Ja. Har jeg ordet? Er det det du sier nå? Det stemmer. Ja. Skal vi se. Da skal jeg begynne å dele en liten presentasjon om erfaringer med Collaborate. Det er egentlig en faglærer som skulle hatt denne seansen her, men han måtte holde noe undervisning. Så nå må jeg prøve å samle opp litt av noen tanker vi har rundt dette verktøyet. Vi som jobber på Gjøvik kjenner det fra ClassLive og Illuminate tidligere i fronter. Men med Collaborate-versjonen og den siste som heter Collaborate Ultra, eller Ultra for den saks skyld, så føler vi det kanskje at vi har fått et verktøy som begynner å bli veldig enkelt å bruke, og som har et veldig brukervennlig brukergrensesnitt. Så nå skal jeg ta litt om noen av erfaringene våre. Altså, vi er jo i den situasjonen da, at vi har studenter spredt litt rundt omkring, og ikke nødvendigvis bare her på Gjøvik. Og med noen uttalte programmer som skal være nettstudier, så må vi jo bruke de verktøyene som har egnethet for det. Og når vi skal knytte dem sammen, så er det jo spørsmålet hvilket verktøy skal vi bruke i den jungelen av mange mulige verktøy, egentlig. Og Collaborate er jo en kandidat, slik at når han, Jon Viktor Haugom, i går, han hadde antagelig ikke full så stor spredning på studentene sine som det der, da. Men de var i hvert fall spredt utover i Norge. Og kjørte en seanse i går, og som vi også la merke til, noen ting som gir oss noen utfordringer som vi skal være litt sånn bevisst på når vi bruker dette verktøyet. Vi er jo inne i det nå, og det er klart, det ser jo sånn typeaktig ut. Og jeg måtte jo ha kollega Paul Ole her til å være en sånn eksempelfigur på hva som er litt sånn typisk for hvordan vi ser dette her når vi setter i gang. For det er jo ikke alle som har trening i å være på nettet på denne måten her og kommunisere med mange i en undervisningssammenheng. Det er noen utfordringer, og det er noe vi skal tenke på når vi begynner å bruke dette verktøyet.
med sine plusser og minuser. Og det er at dette krever jo enkelt utstyr, og den presentasjonen jeg holder nå, og som jeg holdt tidligere sammen med kollega Fred Johansen, det er jo at jeg bruker bare en bærbar PC med mikrofon og høyttalere som den har, og et vanlig webkamera som sitter i lokket på den PC-en. Det er ikke noe mer stell jeg bruker her. Og det er enkelt utstyr, det er liksom lavterskelmuligheten til det. Så jeg bruker det innebygde kamera. Men det er jo som jeg har en kommentar her, at det er jo veldig fort da, at du får en sånn der nedenfra oppfilming her, fordi du står eller sitter i forhold til hvordan kameraet er da. Så det ser litt sånne snodige bilder ut noen ganger, det kan det så være. Men det blir jo mer av det humoristiske slaget. Men lyd er og blir en utfordring, uansett hvor enkelt det er. Og vi ser for eksempel at noen av brukerne er med og sørger for at det blir ekko for alle. Det er en sånn plagsom greie. Det blir støy hvis folk ikke har disiplin til hvordan de oppfører seg foran det å sitte med grupper spredd rundt og skal være med på en sånn sesjon. Og noen sliter med at de ikke får lyd. De prøver med hodesett. Men PC-en greier ikke å gjenkjenne hvilke kilder du skal bruke. Altså det er litt sånn tukling med lyd. Altså. Det er bare å erkjenne at det er en sånn greie som er litt sånn plagsom, og som man bør ha testet ut på forhånd. Og det blir ikke noe bedre av at oppsettet i Collaborate, når du kan gå inn på innstillingene dine, så er den lenka litt sånn anonym og grå, så du ser egentlig ikke at det her er et sted å klikke for å gå inn og sjekke lyden. Man må lære seg noen av disse, og så bør man ha trent på det. Det er viktig. Altså, det er å praktisere det. Det er der du kommer gjennom det. Så det med disiplin, det var sånn som vi merket i går, da han, Jon Viktor, hadde veiledning mot grupper som satt fysisk ulike steder i Norge. Så var jeg innom bare for å kunne hjelpe til, og for å se hvordan dette gikk. Og det er typisk en sånn der at det er såpass mye støy noen ganger at du må lære deltakerne til å skru av mikrofonen når de ikke snakker. Så like at vi bruker mikrofonen for den som har ordet. Og det er jo bare et klikk. Man må lære seg den biten der. Og at du kunne jo bruke Skype. Altså det finnes andre verktøy enn Collaborate. Men tar det på slutten. Men blant annet har du den funksjonen her som heter at du rekker opp hånda. Og den funksjonen har litt flere funksjoner i seg enn bare at du rekker opp hånda. Og det kan være den der at du skal si noe, du skal skrive noe, og det gjør du gjerne i prateverktøyet. Men du forbereder læreren, for å si det sånn da, eller du forbereder den som skal svare på at nå kommer det et spørsmål, hva rekker man med? Så kommer det et lite signal, og så skriver du spørsmålet ditt hvis du ikke bruker mikrofonen. Det er en av mulighetene. Og så kom det en kommentar inn her, for du kan skrive chat, ja, men kollega Kjellare rakk ikke opp hånda, men han bare skrev han. Jeg fikk ikke sagt det. Men at hvis du sitter på kabel og nett, men hvis du sitter rundt omkring, det er jo det som er greia. At det er studentene som da sitter rundt på hyberen sin, for å si det sånn. Eller sitter samlet et sted, det er ikke sikkert de er på kablet nett. Men gjemt over går det veldig bra. Altså gjemt over, bombredden er ikke større enn det. Enn at det kan gå bra. Og han kan jo skru av video hvis det er aktuelt. Bytte litt på der. Og så er det at i dette verktøyet, som vi kaller det, så kan du sørge for aktivitet. Gjemt over er litt bedre enn dette klart, ja, men ja, vi forsvant. Jeg kan jo ta opp de meldingene som var her. Gå tilbake til det som sto der. Så kan jeg se de meldingene som sto her da. At det går litt bedre når nettet er kablet, og det er det. Men ikke alle deler video samtidig, for eksempel. Det er avhengig av situasjonen. Har du en plugg, så plugger du i. Ok, det er en liten. Det der med å aktivere studentene, det er det at vi har et avstemningsverktøy. Altså du kan bryte opp i undervisningssituasjonen din, slik at du ikke bare blir sittet så litt for passiv. Det er et av verktøyene. Og så har vi et til som, jeg hører at det har vi ikke fått prøvd ut ordentlig. Det har et potensiale, så hvis jeg snakker om erfaringer, så er det framtidserfaringer jeg snakker om. Da. Og det er å teste ut nettopp et sånt verktøy som dette, som er samarbeidsgrupper. Det verktøyet var også i den gamle versjonen, men det her er ganske reindyrka. Vi skal komme tilbake til det litt senere her. Her er vi inne i pratedelen, og du følger meg, du får jo en strøm av innlegg, sånn som nedover her, og det er greit, det er talebobler her.
Og en av innstillingene er at hver gang noen skriver i en sånn prat, chat, så får du en beskjed om at det er skrevet. Du kan skru av det, men jeg har sikkert lagt merke til på denne sesjonen her og før i dag, så spretter inn meldinger inn fra siden. Det spretter blant annet inn melding, sluttet seg til sesjonen, forlot sesjonen, skrev det, skrev ikke det, og så rakk opp hånda, og så det popper inn meldinger. Men du som eier denne sesjonen kan styre litt av den strømmen der. Hvis du føler at du blir veldig forstyrret, kan du skru av noen av funksjonene. Du har en funksjon, det å rekke opp hånda. Det er den funksjonen som ligger nederst i Blackboard, Collaborate, og som gjør at når du rekker opp hånda, så kommer du i den rekkefølgen som du rakk opp. Så la oss si at jeg holder en seanse mot studenter som da er med i samtid, men ikke fysisk her. Så kan du stille en eller annen problemstilling, stille et spørsmål, reise en problemstilling, og si at nå vil jeg ha tilbakemelding fra dere, og så klikker de på rekke opp hånda, og da kommer de i den rekkefølgen her, ikke som noe alfabetisk, men i den rekkefølgen som de rekker opp hånda. Og da kan du jo gi oppgavene utover, og så tar du unna en og en nedover i den rekkefølgen. Så det er jo en sånn, en av de her små interaktive elementene som du kan ha inn, og som er litt sånn disiplinerende i måten når mange er med i en og samme sesjon. Du har delingsfunksjoner, at du kan dele en tavle som folk kan skrive på. Du kan dele et Excel-regneark eller et spesielt program, altså hvilket som helst. Og du kan dele filer, og det er det jeg gjør nå. Jeg deler en presentasjon med dere. Når jeg har disse røde kryssene her, så er det en litt sånn uheldig oversettelse som jeg krysset ut. Vegard Stua nevnte tidligere i dag at vi får jo en ny bokmålspakke, språkpakke, inn i Blackboard. Og jeg sitter og har noe ansvar for denne skal vi si, oppdateringen av den språkpakka. Og vi har jo noen sånne vinnere her, da, synes jeg, som er interessante oversettelser. For her står det egentlig polling, og det er blitt til avspørring. Og det er mulig at noen innen språkrådet vil si at det var et bra nytt ord, men det kommer til å hete avstemning når vi får språkpakka på plass. Og så har vi det som heter breakout rooms, som er blitt utbrytergrupper, altså yes, abortion-varianten. Men det kommer til å bli hetende samarbeidsgrupper. Det er den som er. Vi skal se litt på de her mulighetene her. Nå kommer det en veldig lang chat her, men det kan vi ikke ta nå. For eksempel kunne du da, innen et fagområde, innen helsevitenskap kanskje, nå ser jeg at det er noen her som begynner å tenke hva er riktig svar her, fordi det er fagområdet til dem. Altså infraspinatus, hvor ligger den? Er den på nummer 1, 2, 3, 4 eller 5? Så i en presentasjon, i en gjennomgang av fagstoff, for eksempel, eller noe du går gjennom, så kan du legge inn en sånn type oppgave, og bruke det verktøy som Karianne brukte tidligere i dag. Hun kalte det polling, ja, men det er altså da avstemningsverktøyet. At jeg har lagt inn dette i presentasjonen min, og jeg har valgt da avstemningsverktøyet å si at jeg skal ha 5 alternativer. For du har en ja, nei, og så har du 2, 3, 4 og 5. Så hvis jeg bare, og det er veldig raskt, jeg må ha laget dette på forhånd. Denne tar jeg når det passer. Og da spretter den opp for studentene, og de svarer. Og jeg kan velge å vise svarfordelingen for studentene hvis jeg ønsker det, eller så ser jeg den bare selv. Men det er jo et lite element inn i det å aktivisere underveis i en gjennomgang av noe. Så kan du bruke sånt som det. Så da kan du bruke dette med å rekke opp hånda. Du kan bruke den. En jeg ikke har laget skjermbilder på, er at på den lille grønne tassen der, hvis du klikker på den, så kommer det opp et lite panel med forskjellige små ikoner. Om du kan gi tilbakemelding at dette går litt for fort. Det går alt for sakte. Dette er dårlig. Dette er bra. Det kommer sånne små figurer som du kan klikke på der også. Så var det dette med breakout rooms, eller utbrytergrupper, skråstrekk samarbeidsgrupper. Og det er at hvis du har en del studenter, og se for deg det scenariet om studenter som ikke er her, og kanskje aldri er her, og som er nettstudenter, og kanskje bare en samling i ny og ned,
at disse studentene får muligheten til å føle et fellesskap med andre ved å kunne jobbe sammen med dem, selv om de fysisk sitter helt avskilt. Og en av mulighetene er nettopp dette verktøyet her, at du kan, la oss si at du har en sanntidssesjon i Collaborate med x antall studenter. De er aktivt til stede. Og så i den sesjonen så sier du, nå skal dere jobbe med følgende problemstillinger. Dere får 30 minutter, og når dere er ferdig med den, så skal dere komme med de tankene dere har rundt denne problemstillingen. Og du kan godt navngi hvem som skal komme med det, ta dem, eller bruke et system på det. Men her inne, så går jeg inn her, så kan jeg bruke en tilfeldig tildeling. Det er den lettvinne måten for meg. Og det er at jeg sier, ta de studentene vi har, og fordel de tilfeldig i 4 grupper. Men du kan styre hvem som blir lagt ut. Og så kan du tillate deg å bytte gruppe, men det er ikke sikkert du vil. Du har noen sånne innstillinger. Og når du gjør det, så blir studentene fordelt utover i disse gruppene. Og disse gruppene blir som bobler. Det blir bobler i Collaborate, hvor de lever i sin verden og ser bare sin verden. Og i den bobla, som blir et sånn lite grupperom, så har de alle verktøyene. De har video, de kan prate, de kan dele dokumenter, de kan chatte. Det er bare de som ser det som foregår i det rommet. Og her er oversikten. Her er jeg i min rolle som underviser. Men jeg ser de gruppene nedover her. Jeg ser hvor mange medlemmer det er i hver. Og hvis jeg går inn døra, så besøker jeg et sånt grupperom. Jeg går inn der og kan kommunisere med dem. Eller bare høre på hva de snakker om, se hva de gjør. Ja. Og ellers så merker jeg ingenting. Da står jeg helt på utsida. Jeg er liksom i hovedrommet. Jeg er utenfor. Jeg er ikke inne i gruppene. Da kan jeg ta en sånn gjesterunde. Høre, se hva de jobber med. Veilede. Og så bare bevege meg ut av den og inn i neste gruppe, høre og så videre. Og så kan de jobbe den tiden. Kan jeg stikke innom og minne dem på hvor lang tid det er igjen. Og her ser jeg da at her er jeg med nå. Her er det noen som sier jeg skal følge med på tiden. Ja, ja, den kommer. Og så var det at for eksempel at her sitter gruppa og jobber. Og har begynt å skrive. Og dette skal de presentere etterpå, så da kan de lagre det de har gjort, og så blir de ført tilbake til gruppeområdet. Og noen flere ting her, det er at du kan bestemme at en student kan få lov til å presentere, eller eie hele sesjonen. Altså du gir den muligheten til studentene, slik at de blir aktive. Du kan ta opp hele seansen. Starter opptak og lagrer. Du kan legge inn en gjestekobling. Det betyr at her får du en lenke som du kan sende til hvem som helst som blir invitert inn. Og den hvem som helst som for eksempel er en som jobber på en annen høyskole eller universitet, kan få moderatorrolle og styre hele seansen uten å ha noen konto i Blackboard, for den saks skyld. Og siste, det er at det jeg synes er noe av styrken er, lenken til Collaborate finner du i Blackboard. Du logger ikke på noe annet sted. Det er ikke noe ekstra brukernavn og passord. Du har tilgang når det er tilgang til Blackboard. Sesjonen går rett i nettleseren uten noe Java eller installasjon eller noe greier. Og opptaket og de sesjonene dine ligger på ett og samme sted, så de er lett å gjenfinne i ettertid for studentene, hvis de har behov for å gå tilbake på det, og det har vært opptak. Vi har bare begynt å bruke dette verktøyet. Jeg ser frem til at vi skal bruke det til spesielt nettstudentene våre, og at de kan jobbe i sanntid sesjoner, og at vi bruker potensialet i Collaborate. Og jeg applauderer for det valget, at den er en del av Blackboard-pakka. Nå snakker jeg så mye, så nå slipper jeg sikkert å ta noen oppsummeringsspørsmål til slutt. Men vi applauderer deg, Steinar. Jeg skal avslutte den, sånn. Der, ja. Og du minner meg på, for 2 år siden så var jeg i Aula Medica, og så Hans Rosling holdt foredrag. Og ikke fordi det var Hans Rosling, men fordi han brukte de metodene han gjorde, husker jeg den læringsopplevelsen veldig godt.
For da har han avdekt på en måte holdninger, og han avkreftet myter og fordommer i samtid gjennom å få oss til å svare på spørsmål underveis, sånn som det åpnes for altså i dette verktøyet. Så her ligger det utrolige muligheter. Det var veldig sånn, den tar du med deg. Men vi skal skynde oss videre, og det er intro til My Blackboard, og da er det Mari Liavåg Holm fra NTNU i Ålesund som skal dele det med oss. Og da skifter vi fra Steinar Gjøvik. Så, hallo. Her er vi, vet du. Hei, Mari. Hører dere med? Ja. Hei. Jeg ser at dere kanskje ikke ser videoen så godt. Ja, det får vi der. Hallo, alle sammen. Jeg synes alltid det er veldig kjekt med besøk på kontoret, og det er veldig kjekt å ha så mange samtidig. Det er første gang det skjer. Jeg skal fortelle litt om mitt emne, som har vært i piloten denne våren. Skal vi se, nå skal jeg bare få presentasjonen min her. Jeg har ikke brukt Collaborate så mye i undervisning, så der. Emnet er da arbeidspsykologi og personalledelse, og jeg jobber da ved Institutt for internasjonal forretningsdrift, en del av Fakultet for økonomi. Og jeg ble en uke før studiestart bevisst på at jeg skulle bruke Blackboard, så tida jeg hadde til å sette meg inn i det var ikke stor. Men jeg heiv meg i med hud og hår, og med en god sånn, holdning til potensialet som Blackboard kunne, altså potensialet som ligger i Blackboard, og gikk vel inn med litt sånn uredd holdning. Som jeg skal fortelle litt etterpå, også prøvde å få studentene på laget da, sånn at vi kunne samarbeide om å finne de gode løsningene her. Jeg vil bare konstatere at jeg er ingen ekspert på Blackboard. Jeg har lært mye i dag også ved å se på denne sesjonen, så dere får nå både kanskje gode eksempel, men også noen erfaringer som dere slipper å gjøre de feilene jeg har gjort. Og jeg har da i denne runden tenkt å sette fokus på selve emnedesignet. Bare sånn, jeg ser vi har vært innom andre ting, evalueringssenter og så videre som er nyttig, så det går ikke jeg nok inn på. Men det jeg gjorde med det i bakhånd, at jeg stupet inn i det litt sånn uredd, og jeg hadde ikke fått satt meg så mye inn i det, så var jeg bevisst på å få med meg studentene på en ok måte fra starten av. Så jeg brukte litt tid første forelesning på å ta frem rommet på stor skjerm, vise her har jeg lagt det ene og det andre, sånn fungerer det i dette faget. Og aller viktigst så prøvde jeg å danne en sånn holdning både hos studenter og i studentenes dialog med meg, en fokus på dialog da. Når de ikke skjønte ting, så send meg en e-post, kom innom kontoret, og så videre. Også det å ha tålmodighet med meg og min begrenset kjennskap til verktøy fra før i semesteret. Og det har gått veldig fint. Engasjerte og dyktige studenter som har fulgt med på veien, og vi har fått, jeg tror ikke det er store hull sånn i dialogen våre, men vi har gjort oss noen erfaringer som jeg skal oppsummere litt på slutten. Så litt grann om faget. Det er 7,5 studiepoengsfag, typisk lesefag, der vi underveis har hatt to arbeidskrav som har blitt levert via Fronter. Nei, unnskyld, Blackboard. Der det ene er ulike oppgaver til ulike grupper, og det andre arbeidskravet har vært samme oppgave til alle grupper. Grunnen til at jeg tar opp dette nå er at det kan være nyttig for dere å ha det med inn når vi skal gå inn i rommet og kikke litt. Og så har jeg da valgt for enkelhets skyld at studentene var i den samme gruppa gjennom hele semesteret. Så da tenkte jeg å ta dere med inn i rommet, og jeg håper at dette her fungerer. Vi skal ta opp der. Dette er jo da, altså som foreleser eller faglærer, så vil du da først komme til dine når du logger inn på Blackboard, og finne da faget der du er underviser. Og da er det sånn at
hvis jeg tar startsiden først, så som faglærer da, så har jeg da benyttet spesielt oppslagsbiten, ikke sant, som å dele, gi beskjed til hele studentgruppa på en gang, og prøver da å bruke dette ganske aktivt, også med å ta en litt bilde og emojis og sånn, sånn at det, det kanskje da vekker litt mer interesse, og de får inspirasjon til å gå inn og lese. Men oppslagsbiten synes jeg er veldig fin. I tillegg som faglærer så har du da tilgang til det med at oppgaver som skal evalueres, hva tidsfrister som ligger i fag og så videre, som er veldig nyttig. For å vise neste punkt, altså semesterplanen som ligger her, som jeg har valgt å ta inn her på venstre menyen, så velger jeg å gå inn i studentmodus, eller eksempelvisning for studenter. Det er litt bedre, ser litt bedre ut der. Men det jeg har gjort der, det var jo å begynne i Word som faglærer og bygge semesterplanen min via tabell, og så skjønte jeg at dette kan jeg jo bare få inn i en tom side på venstre menyen der. Og dette er brukt som en interaktiv oversikt, sånn at jeg da kunne legge ut, beklager, klikker jeg i den sky her. Brukt sånn at jeg kan legge en hyperlink direkte til forelesninger, og det viste seg å være veldig nyttig med en erfaring jeg skal fortelle dere om etterpå. Men her har jeg da altså lagt tilgang til en link til en PDF-fil av presentasjonen de skulle ha i faget. Og den synes jeg har vært grei. Da kan de gå i prinsippet da, til ett sted for alle forelesningsfoiler. Så det synes jeg har vært fint. Videre så har de jo da oversikt over alle tema og så videre. Så dette har vært greit. Det jeg i tillegg har brukt er kalenderfunksjonen. Der jeg har lagt inn forelesninger hver uke. Vi har 2 forelesninger i uka gjennom semesteret. Så jeg har da valgt å bare legge det inn. Om dette blir brukt, det aner jeg jo ikke. Men jeg har i hvert fall fått opp der. Og her har man jo da, får man også opp, både vi og som faglærer og studenter, det arbeidskravet og frister for arbeidskrav, for eksempel, eller tester. Jeg har ikke brukt den funksjonen, men jeg har forstått det sånn at du da kan klikke på, hvis du har satt en frist på et arbeidskrav, så kan du klikke og dra til en annen dato, så vil innleveringsfristen endre seg automatisk. Jeg har ikke prøvd det, men det er jo en fin funksjon hvis det fungerer bra. I tillegg så har vi da brukt kontaktinformasjon-delen i menyen til både med og studentassistenter. Og greit å kunne legge inn sånn som kontortid og link til kontaktinformasjon ellers. Så dette har vært veldig nyttig. Hvis vi da går inn til hoveddelen av emnet, altså innholdet, så har jeg jo da bygd det på min måte her. Og dette faget er jo da litt sånn at vi har en uke på hvert tema, sånn i hovedsak i alle fall. Så vi har prøvd å lage ukesmappe. Jeg forstår jo da at det, ved overføring til neste år så må jeg da gjøre en jobb i å kalle de nye ting, men den jobben har jeg tatt for at det skal være enkelt for studentene å forholde seg til det. Men jeg vil da bare vise dere at her ligger da uke for uke nedover. Laget en mappe for litt ressurser, og jeg synes funksjonen med å kunne liste opp denne oversikten, hva som ligger i mappa, det synes jeg har vært veldig fint. Så det har jeg gjort både på ressurser og på tidligere eksamensoppgave. Så nevnte jeg jo det med arbeidskrav 1 og 2, og som dere kanskje husker, så er det første arbeidskravet ulike oppgaver til ulike grupper. Så i min oversikt her, så vil dere da se at jeg får opp 11 ulike arbeidskrav, altså oppgaver. Det viser i min visning, men studentene har jo bare på lista si de oppgavene de har fått tildelt. Ja, så der kommer arbeidskrav 2 nederst, som er da gitt til alle grupperne samme oppgave. Så her sitter jeg jo da med full oversikt over det som ligger i mitt emne. Jeg skal ikke bruke lang tid på å fortelle, men jeg tenker det er nytt
viktig å høre litt erfaringer. Og jeg ser at jeg skulle ha snakket litt med Steinar og Fred sin innsikt, og det, fått deres innsikt om læringsmoduler før jeg satt i gang. For det her hoppet jeg inn med hud og hår og tenkte at supert med sånn sekvensiell tungen visning, der jeg kan si at hvis dere har vært innom forelesningene for begge forelesningene dine uka, så kan dere få tilgang til en refleksjonstest, altså en test der du kan reflektere rundt temaet, som videre vil gi tilgang til en kapitteloppsummering for uka. Det fungerte ikke sånn som jeg hadde lyst til, så der måtte jeg ta vekk den tvungne visningen, og det jeg da startet med var en mer sånn, nesten sånn mappevisning av hvordan ditt, hva som fantes i mappa, så i en sånn type meny her nå. Og dette det fungerte jo greit, men i og med at jeg ikke brukte modulfunksjonen til det fulle, så valgte jeg heller da å etter hvert da, gå over til mer sånn tradisjonell mappe. Og i den enkelte mappe for uka så ligger det da forelesningsfolder både i PDF og i PowerPoint for den enkelte dato. Det med PDF og PowerPoint er fordi jeg har forstått det sånn at det å legge det ut i PDF er nyttig for de studenter som da går inn via appen og kanskje er på tablet eller på telefon. Da vil de få en mye bedre visning enn de ville gjort ved å trykke på en PowerPoint-link. Og så har jeg da lagt inn ukentlige tester for temaet vi har for uka. Her ligger det da 5 sånne refleksjonsspørsmål. Ja, jeg tror det var det på emneinnholdet. Nå går jeg fort gjennom det. Jeg ser tida går fort også. Men jeg skal bare vise da grupperne. Det synes jeg er et veldig nyttig verktøy når vi etter hvert gjorde oss noen erfaringer på hvordan vi skal få tildeling i gruppe. Men det ser jeg at jeg ikke har tida til å kommentere akkurat nå. Så som en sånn type oppsummering da, så tenker jeg at det jeg kan si, jeg skal ikke lade opp til noen sånne store diskusjoner, men ut fra mine erfaringer så er det i noen tilfeller litt vanskelig å vite hvordan ting ser ut for studentene. Og da snakker jeg spesielt om det med tilpasset publisering, altså tester og spesielt da dette med arbeidskrav. Når jeg har tildelt et arbeidskrav til en gruppe, så vet jeg ikke hvordan det lenger ser ut med innlevering og så videre. Så der har vi hatt en sånn, heldigvis har jeg tatt dialog med studentene, men de er 140 stykker i faget, så noen har jeg fått hatt god dialog med, og vi har funnet frem til hvordan det skal fungere, men jeg har ikke fått den tette kontakten med alle, men jeg har bedt dem si fra i alle fall der det ikke fungerer. Så det er et sånt hinder jeg har møtt på underveis. Noen studenter tar opp det med antall varslinger i appen, og egentlig i Blackboard da. Så jeg har tenkt på det at er det sånn at jeg må få en sånn type rød blink oppe i høyre hjørne for alle ting, eller kunne det ha vært for eksempel når det ble lagt ut et oppslag og så videre. Så de sier at det blir for mange, og at det bare blir liggende der med mange, mange varslinger. Så bygger det bare på seg, så går de aldri inn og ser på varslingene. Så der tenker jeg et verktøy vi kan ha mer nytte av hvis vi kanskje kan velge hva som skal varsles og ikke varsles. Basert på de 10 pilotene som er i vårt institutt, så jobber vi nå med å utforme en sånn type fellesmal, sånn at studentene skal ha en viss forutsigbarhet for hva de møter når de går inn i et nytt rom. Så det er en erfaring vi tar med oss og synes er viktig. Og helt oppsummert så vil jeg si at jeg har veldig tro på mulighetene som Blackboard gir. Jeg har selv brukt Fronter som student, og jeg heller springer ingen sånn seiersrunde for det, men det er mer villig til å gjøre når det kommer til Blackboard. Men da tror jeg det er viktig, hvis vi skal utnytte det potensialet, at vi som faglærere har en sånn tar klare valg og på en måte rydder opp i rommet før studentene får komme inn. Da. Vi må ta den ryddejobben og ta valg, og så kan studentene komme inn og bruke verktøyene som er der. Så jeg håper dette har vært greit å kunne se litt noen erfaringer, så gleder jeg meg til å høre mer om hvordan andre har gjort ting også ved andre anledninger. Så tusen takk for meg. Tusen takk til deg, Mari, og ikke minst for at vi fikk komme på besøk på kontoret ditt. Det var så trivelig ut der.
Tusen takk også til Kjell Are, som har delt en del råd til faglærere om hvordan man ter seg i forbindelse med Collaborate. Det kan jo være en idé at noen lager en liten sånn mal for instruksjoner vi gir til studentene i starten av en sånn Collaborate, bare sånn kjappe mute mikrofonen din og så videre. Det kunne vi jo delt, og så har vi jo hatt en enkel måte å bruke det her når vi alle skal ta det i bruk fra høsten av. Lær alltid av internasjonale impulser. Vi har fått besøk fra det store utlandet, og vi reiste helt til Danmark for å finne vår neste taler. Anna Holyoke Helleberg, hun kommer fra Universitetet i Aarhus, og hun skal gjøre dette på engelsk, så vi er helt 100% sikre på at ingen blir befippet av dansk uttale av innlegget. Vær så god, Anna. Mange takk. Først skal jeg lige finde ud af, om der er hul igennem. Det er der vist. Well, thank you so much for inviting me to this kickoff day. It's a great pleasure to be here, and I'm hopefully going to give you an insight into how our 7,000 academics and 4,000 administrative employees and 36,000 students went through the process of implementing Blackboard and from going to from a variety of learning management systems into using Blackboard. I hope with this talk today to inspire you and to motivate you into the next step in your implementation, the use of it. My name is Anna Holyoke Helleberg, and I'm an e-learning consultant, one amongst a variety of e-learning consultants at Aarhus University. And I'm not here to advocate the joys of Blackboard, necessarily. I'm here just to share with you my reflections and my do's and my don'ts and my experiences in this journey. So keep in mind that that I'm not here just to make you use Blackboard. I'm here to tell you the real story. Aarhus University has been using Blackboard for 3 years, so we are kind of in the end of the implementation phase and more into the ordinary use of it. And almost exactly 1 year ago, I was a bit desperate, and that's, I'll just start my presentation here by telling you a true story from my own life. A little story that tells you something about Blackboard and the use of it. So this year ago, so we are two years in using Blackboard. One day at the office, the face of my color turned something in between red and yellow or purple or whatever you'd like. I was really desperate because I thought that I've given this implementation all I got. I mean, all my theoretical approaches as an educational psychologist, all of my experience from being a teacher myself, and all of my experience from being a student using Blackboard into making people use this system. I pushed in the organization, I pushed the political way, I talked to teachers all the time, and still it felt like nothing happened. I was frustrated. I tried the carrot, I tried the whip, and I tried top-down pushing, bottom-up pushing, whatever you'd like. And that day I went into my boss's office, and his name is Jens, you'll see that here. I went into his office and with my frustrations, and I said, and I'll try to moderate my phrasing here a little, why the... isn't our teaching academics using this system in the way I think could be used with great learning potential? I'm so tired of fighting this fight. It feels like I can never win it anyway. And I'll tell you what he said. That's the point here. And he's a very patient man, Jens. And he said, well, Anna, things take time. So I sat down and I went silent, which doesn't happen all that often. And I started thinking about this. And he was right. Of course he was. He almost everything is, always is, and you don't have to tell him that. He was really right. I was being impatient on behalf of
more than 3,000 colleagues. So what happened? Well, I had to sit down and think, okay, how am I not going to do this thing? How am I not going to be making this this thing again? Thinking, well, why aren't they doing what I want them to do? So the best or the worst or the most granny thing I could remember of was to make a cross-stitch picture. You know these? Sitting down, you probably made some of them in school. Sitting sewing crosses, it takes really a long time. I sat down and I thought, well, I need to make one of those. I hate sewing these because they take so much time, and I'm not really a patient person. So maybe that was the thing I should do. Maybe a grown woman should sit down and sew a cross-stitch picture. One that could remember me that tink tatil. So things do take time, and that applies in blackboard implementation, and it implies in sewing cross-stitch pictures. So I'll just start it with this story. For you to keep in mind that Blackboard can be rolled out to a university like here in a really short time span, and that's fine. But to make people use it, adopt it, and maybe like it, that might be a pretty slow process. If, of course, you guys have any resemblance to teachers and students in Aarhus. And now we're talking about Aarhus, I'd like to take you somewhere here. So you know what context I represent. Aarhus University sees, well, we see ourselves a fairly large university, and we were actually nominated the best university in Denmark in 2016, and just made it in the top 100 list in the Times Higher Education. We are split into four faculties, very large faculties, and we're located mainly in Aarhus, but also in the rest of Denmark. We have the Faculty of Arts, which is mainly humanities, and then we have Faculty of Social Science, which is economics, marketing, and so on. Then we have Faculty of Health, which is, of course, medicine and sports science. And then we have Science and Technology, which is computer science, natural science, engineering, so on. And each one of these faculties has their own pedagogical center, and I'm at the pedagogical center at Science and Technology. Some of them have to make research, and other ones are just pure practical. We are a pure practical center, so I can focus on doing practical stuff. And why does this matter? Well, it matters later on, and so you'll just keep that in mind. I'll just briefly run through some numbers, because this is probably not the most interesting part. As you can see, we are kind of very different. The faculties have different sizes, and we have these 36,000 students approximately, and then 11,500 of employees. So in numbers, we are quite similar to NTNU. So I guess that's also why someone invited me here to say something. Some of the characteristics for these faculties is, well, at Science and Technology, we have loads of PhD students and loads of postdocs, because we have so much research. And at Faculty of Health, they have so many part-time teachers, because it's one doctor with one specialty coming in, giving one lecture, and then out again. And I'll come back to that as well. Does that look familiar? So how to implement an LMS system without getting too much resistance from students and teachers? Well, it's not an easy task, because until 2013, we had a number of different LMSs. Bronte, you had that here, and actually someone was had Blackboard back then as well. And we had this educational IT strategy, and it stated that university should have one common LMS. Okay, fine. And there was an outcry from every corner of the university. No one wanted to let go of their LMS. And still today, after 3 years, I hear things like,
oh, how everything was better when we had Fronter. So it's stuck in their ways of seeing things. To get people use it and to get people like it, okay, hello. I don't think there is any perfect way of doing it, so I'm not going to give you all the perfect advice here, but I could tell you how we did it and what we learned from that. From August 2014, the Blackboard was implemented throughout the university. Of course, for something to happen, you have to make a lot of strategical decisions, and one of them was that the pedagogical centers, which I talked to you about earlier, were the ones who had the task of implementing it and make as a part of the teaching practice in their respective faculty. And that decision was, in my perspective, really wise. And it wasn't very wise economically, because why do you have to make 4 different training materials or whatever? And it's not efficient, and it's not flexible, it's not good in any way unless you think of the ways that it respect that the academic culture and the teaching culture and the student population and the ways of teaching varies between all the different faculties. You come from different academic cultures, and I'm sure that you don't need the same thing as the guy or girl sitting next to you. So that's why I'm really glad that we didn't settle for a one-size-fits-all solution. That would have been really hard to accommodate all those different needs from the different academic cultures around the large university. I'd like to demonstrate a bit here. At Faculty of Business and Social Science, they made a lot of videos, tutorial videos, and they made a lot of webinars, and of course they had face-to-face workshops as well. Actually, they made these face-to-face workshops obligatory, so if the departments didn't send enough teachers to these workshops, they were giving a fine, economically fine. So that's a bit harsh, and it didn't help on the. They weren't that glad teachers for being forced into going to face-to-face workshops. Then we also had a lot of. I have to go to arts first. Arts, the Faculty of Humanities, they had a lot of one-to-one sessions as well as face-to-face. It's a bit stereotypical, but a lot of their users actually, or their teachers actually, needed some more help with the technical part, so they need to have more one-to-one sessions where they could guide them. At Faculty of Health, they have all these part-time teachers coming in and going out again. So they need to have a lot of super users at the faculty, because they needed to have some local help out in the next office to the part-time teacher, so they could get help the exact day and the exact time and that one day where the part-time teacher was there. So they had to have a large corpse of super users. Then we come to science and technology. What we found out was that we had also had a lot of face-to-face workshops, but pretty quick it came clear that no one's gonna attend these face-to-face workshops anymore. Maybe we had 1, 2. We didn't get far with that. So. And the reason for that was that, well, I think, is that we have a large spread in how good people were at using Blackboard. So we had a group who was really poor at it, and then a huge group really good at it. So it was really hard with workshops to find something that could appeal to everybody. So instead, we made this weekly Blackboard tip that we send out to all our teachers. They were forced to be on a mailing list in the beginning. To receive these
more or less advanced tips. But and after 1.5 years, only 5% of them actually unsubscribed from the mailing list. So something must be right in that way of communicating. So that's what we do. And it appeals to both newbies and advanced users. So it should be there, something there for everybody. Something we also found out that was that pure Blackboard workshops wasn't really that appealing as well. They need to be mixed with pedagogical workshops. So that's something we've started out doing, mixing pedagogical workshop with Blackboard workshops. And then we go to them instead of bringing them to us. So we go to the Department of Biology and have a workshop there to make it fit their needs instead of them coming to us. And then we have something called, where did that go? Oh, sorry. One up there, Blackboard at ST, which is a day where they share experiences with each other. And then you could think, what would you like most if you had the variety of these? Well, my point in telling you this is that you need to communicate your support needs to the equivalent here at NTNU, as the equivalent to ST Learning Lab. You need to communicate it so they can tailor the support for you as good as possible. Then, you have to make sure that you, when you adapt a system like this, you have to do it in a way that's meaningful to you. It's not the same for everybody. You don't have the same style in teaching, and you don't have the same way of seeing learning. So adopt the parts of it first that you find will fit you as a teacher yourself the most. Otherwise, it will become really unauthentic when you go to teaching and you use a lot of things that's not really you. Then the students would catch up on it right away. But let me say that, of course, the view of teaching and learning can change over time. So don't be afraid to push yourself a little bit. But it takes time. At the same time, I'd like to stress that you have to use your colleagues, share experiences, ask them for help, and so on. Then I've said a lot about teachers and their Blackboard skills. So I'll take it as a student perspective. I was a student myself and using Blackboard. And I went to the Department of Pedagogy and Education. And you would think that that a department like that would know how to conduct teaching. It's not exactly, I'll have to tell you. They didn't have the skills to use Blackboard so you could see the full potential of it. No, and that's where my secret comes in here. It's not magical. It's not a magical system that would transform poor teaching into good teaching. It's like cooking. The meal only gets as good as the quality of the ingredients you put into it. So make sure that that teachers put in the right thing in the system. Otherwise, nothing will happen. You'll only have value in using Blackboard if you as students engage and actually are active with what your teachers present. You don't learn a lot from what I call ask-to-seat teaching. You learn from being active with the content of your courses. And it can be really annoying to be asked for opinions and critique all the time. But trust me, you learn from it. Then, for that to happen, The teachers will also have to use Blackboard for other things than sharing files and uploading their PDFs and their slideshows and so on. They need
You only need an email account or a Dropbox to do that. You don't need a learning management system. So teachers as well need to be active with the system. They need to activate the students, both in and out of class. And that's one of the things that Blackboard is actually brilliant for. So how do you engage teachers? Now we have a whole large list of things we wanted to do. We want to have teachers to use the full potential. We want students to engage and being active. Well, from my point of view, it's important to remember that you don't use the system as something called the Silicon Valley narrative. And that's, what do I mean about that? Well, it's a woman called Audrey Waters who used that phrase to describe the development in how we see teaching today. She says that we have this existing discourse that teaching and learning and university teaching is broken, and it can only be fixed if we bring in technology. And this invincible problem is something, of course, of the Silicon Valley and the technology part. It can be fixed by educational technology, and it's a quick fix, and everything will be better. As a counterpoint, of course, she says that can be true. To change education, it takes time for the first thing. And then you need a lot of training, a lot of resources put into it. And you have to rethink the way you teach. You have to change the practice. You have to change the organization. In 2005, OECD published an e-learning report saying that actually the implementation of LMS systems had more administrative impact than it had on learning impact or in teaching. Isn't that crazy? You implemented for all those good reasons, and still it had more impact on the administrative part. That's crazy, and please don't let that happen here. Second, as teachers, you need to be critical of which part of an LMS system you bring into your teaching. Don't let it replace your already good teaching, but let it support the good teaching. Right now, you probably don't think that you have a Klasse C for your code in Blackboard or whatever, but soon you'll have. And then you'll have the skills it takes to be picky. And how to make students active and engage? Well, my key advice would be you have to communicate your expectations to them. You can't sit back and think that they would know exactly what you expect when putting this content on an LMS. No, you have to be very clear in your communications. You have to tell them what they need to do, and you have to tell them why they need to do it, and especially why. That's the most important part of it. You have to tell them why you're convinced that they would learn something from doing these things, otherwise they will stop doing it. Well, this might have come up out a bit moralizing, and that was not my intention, so I'll show you a good example instead. Here is Ole. Ole is one of my colleagues, and he teaches astrophysics. And like before Blackboard, and still is, a lot of our bachelor courses is divided into lectures and theoretical exercises. Those two parts, come to your lecture, sit down and make some theoretical exercises. And some of them have a teaching assistant and some of them doesn't, and that's not really important here, but when Blackboard was implemented, Ole, he saw the opportunity to do something about the format of his teaching. And I know him quite well, so it's not something I've come up with. But he wasn't satisfied in how much the students were learning. And I'm sure he said that he felt like they forgot all of it just after the exam. And I actually also think that he got pretty bored in doing these things. So he wanted to do something about it, and at first he didn't have time to change everything. I'm sure the teachers here feel the same way. They don't have time to teach everything at once.
But he started out with some small bits here and there, the part that he thought would be most relevant to students. So first off, he decided he would make some videos. He found it really hard to accommodate the needs of the students in how much support and how much repetition they wanted in the subjects. So he thought that why not make some videos to support the reading material? And of course, he could have used some videos from YouTube. That would be perfectly fine, or another university or whatever. But since he's a tech geek, he wanted to use our webcast studio, which we made available to our teachers. So he started out making videos. And after a semester, he felt that even though the students saw these videos, they weren't active while preparing. Well, in class, he could plan exactly what he wanted and make them do whatever he wanted. But out of class, he didn't have the feeling that they were active, and he didn't even have indications on how much they were learning. So he thought that he would make some use the test facility in Blackboard, and he rephrased it into quizzes because he didn't want them to feel like they were tested all the time. So he called them reading quizzes. So they were quizzes on the preparation, the reading material. And he let them do it as exactly how many times they wanted. And his philosophy was that, well, it's fine that they do it so many times, then they rehearse, and then they would probably the knowledge would stick better. We had one quiz to each preparation before class. They were there. Then he realized that this is a semester by semester, so it takes a long time. He filled in so many things in this course that he article descriptions of what they should do, assignments, tests, videos, and all of these, and a lot of text explaining what to do with each element, because he had to describe everything. At this point, he had questions from students saying, oh, is it better to see the video before or after I read, for instance? Or is it better to do this assignment before the other assignment? So he decided on, he wanted to organize the students' preparation because he felt he could see a progression in it, but the students couldn't see that progression, what was the optimal way of going through all these things. So he split the materials into chunks and put in between videos, tests, and he mixed it all up like they told early on about the learning paths. And he made these learning paths for the students to follow. He also added reflection questions, which were basically a survey. And the questions was, I'll read here, the topic you found hardest to comprehend this week was ... and then an open-ended question. And the easiest topic to comprehend was ... So they had to fill in this survey after each preparation, so it could give him, and that gave him some valuable insights into what are my students struggling with. So he knew what he should put into his lecture next time. And that was really good. But after some time, maybe half a semester, he realized that the students were really engaged in the beginning of the semester, but the engagement fell. At the end of the semester, they weren't doing any of these things. So, and he could see that the grade point average throughout time rised, so he was doing something right. So he wanted to do something else. He wanted to look at the way they assessed the course. And like almost every other course, it's one assessment, one exam at the end. But he wanted to embed assessment into the course instead, because he thought that would bring some engagement into doing these activities throughout time. So from these activities you saw earlier on being voluntary, they were now a part of the assessment. And even the reflection question of what was easy and what was hard in the preparation, they counted 2 points out of 250 possible points.
to make sure that they would do them, even though it was a tiny, tiny thing. And all of the points, 250, was 50% of the final grade. So what happened after this? Well, the little graph is not revolutionary or anything. But I can read here that they said, and I'll quote them, online activities made me better at using the equation and understanding of physics behind them. It's been very motivating. Another one says, online activities are a very good way of getting everyone through, but it takes loads of time when you also have to read two or three chapters. So it doesn't reduce preparation time, but you learn more. And of course, there were also students saying, take that away. I want real university teaching back. but nevertheless, he saw that the grades were rising. As you can see here, it's not revolutionary, as I said, but it pushed. The gray line is 2015, and the dotted one is in 13. So it pushed all the students a bit further. I put in your grading system down here, so an A, B, C, D, E, F, G. You can see everybody was pushed a bit forward, luckily, after all that work. And what happened in this example with Ole? Well, did he just power up his ordinary teaching? Well, no, he redesigned it, and he melded together the good things and the good teaching he already did into the new possibilities that he had in Blackboard. The same should you do as teachers. You should see yourself as learning designers. Blackboard doesn't provide you with a way that you should conduct your teaching, or you should create your course or design your course. It offers a variety of possibilities that you have to choose from. And you need to help, of course, as you already know, to scaffold this learning path for your students. But you also need to choose tools that support you in your teaching. What do you need to support with Blackboard, not the other way around? Make sure it fits your identity, and work on the edge of your comfort zone, but not over it. At the same time, I want you to notice. Let's see. I like you to notice that he didn't do all the things at once. He made really small changes over time, and that seems to be the way to go. Don't do everything at once. And then it shows us something about what type of things should be in class, what type of things should be out of class. Think of the taxonomical levels. Lower taxonomical levels in out of class and higher taxonomical levels in class. So make sure you use time with the students, doing things that adds value, that you're there together. Does any of you know David Price, who is a British learning futurist? That this winter at the Online Educa in Berlin, he said that any lecture that can be replaced by a YouTube video will be one day. And think about that. What he meant by that was that if teaching has the same characteristics as a student sitting watching a video, no interaction, no activity, nothing, then it's just a matter of time before you will be replaced by a YouTube video, probably. That's a bit harsh, sorry about that. But instead, you should use your confrontation time, doing what matters. Make room for curiosity, make room for questions, make room for different ways of learning and activity. I'll just jump past that, sorry. I'll just quickly run through my points today, which is use Blackboard in ways that is meaningful to you. Please do that, otherwise it will be unauthentic. Communicate your expectations to students, otherwise they will have no chance of complying in your activities.
The use of Blackboard brings value, not the system itself. It's the use, it's what you pour into Blackboard that determines what comes out of it. And don't be replaced by YouTube video. Please do something else than just lecture. And then all of these other points, which I won't go through, but you can look at them later on if you'd like. And now I'm close to when my time is up, so I'd like to end the cross-stitch picture story. And after many, many hours of sewing, getting really sore fingers, and my colleagues shaking their heads, thinking, what the hell are you doing? I finished the picture, and now it hangs in my office over the door. And every time I get frustrated or I want to go to Jens's office again and shout and blow up, I look at this picture. And I hope that after today, you won't forget that Tink Tatu. So, yeah, I'm finished. You can. And we have 4 minutes for questions. Yeah, shoot away. Does anyone have questions either on chat or in the auditorium here in Trondheim? Well, we can do them in Norwegian. Yeah, det er så fint. Vi blir enige om det. Du skjønner det godt. Men nå er det ingen som har misforstått det, I hvert fall. Noen her I rommet som har... Vi har alle lyst til å dra hjem og brodere. If you can, yep, no. det noe via chat, her, Orakel? Da spørs det. Jeg kan fortelle deg en hemmelighet som du kanskje ikke visste om Norge. Vi veldig gode på å lage sjokolade. Det riktig? Mhm. Og dette din tusen takk for at du kom og delte dine erfaringer med oss. Velbekomme. Og så får du helt sikkert med deg masse Blackboard-effekter hvis du vil, men du har vel muligens et skap fullt der hjemme I Aarhus. Ja, det så deilig. Jeg ved å drukne I keyhanger. Skal vi si tusen takk nok en gang til Anna? Velbekomme. Og så det helt sikkert mulig å sende deg en mail hvis man ble for blyg her og nå. Og jeg blir her også her I eftermiddag, så hvis det noen der har noen spørsmål efterfølgende, så de meget velkomne. Se der. Ja. Ikke verst. Tusen takk. Og så det da siste post på programmet, og det handler om disse studentene da, som har suttet her og sugt til seg nye impulser, også dem. Vi må få dere opp på scenen hele gjengen. Det var ikke småtteri heller. Hvor mange? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bare her. Vi må flytte oss litt til venstre, ser jeg. Ja, enda. Vi må bare... Vi driver hele tiden å redesigne brukeropplevelsen. Da fikk vi jo plass til alle. Så ble jo du uheldig og ble litt sånn talsperson for disse da. Hva jobben deres? Ja, jobben vår jo å drive på med litt brukerstøtte og opplæring på de ulike fakultetene som vi tilhører. Du får det til å høres enkelt ut. Hva den typiske henvendelsen til dere? Ja, det jo litt spørs hvor vi da, sånn som jeg og Sonde som står her. Vi jobber jo sentralt, så vi har litt mer sånn brukerstøtte og stands og litt sånn ting som skjer som litt utenom det vanlige, mens resten av gjengen da, de jo fordelt på fakultetene. Så det litt sånn opp til hvor vi opp til fakultetets ønske og behov, hvordan arbeidshverdagen egentlig ser ut for oss. Og da må vi jo snakke med noen som på et fakultet. Ja, jeg på IV-fakultetet, så vi har ikke helt funnet ut av hva planen vår enda. Men vi skal I hvert fall ha arbeidstur I mai, og det skal vi planlegge på tirsdag. Så arbeids?
arbeidsstue. Det er et fancy norsk ord for workshop. Så det er en utbrytergruppe? Ja, akkurat som en utbrytergruppe. Men vi liker å bruke de fornorskede ordene. Og da handler det om å samle folk og så begynne å fylle de her emnene, for eksempel, eller? Ja, eller hjelpe forelesere med å laste ned ting fra It's Learning, hvis de ikke får til det, og det de egentlig trenger hjelp til, har lyst på hjelp til, og sånne ting. Troubleshooting. Noen som har noe tilføye fra de andre fakultetene her borte? Dere er blyg nå med publikum, men en til en så er dere knakende god. Skal vi gi dem en applaus, alle de her som skal stå opp og være med oss og løse utfordringer? Dette er da, hva kaller vi dem for noe, Vegard? Studentpoolen? Ja. Læringsassistentene våre. Og dere skal stå på gjennom sommeren med å hjelpe med å flytte fra det gamle, og så begynne å lære seg det nye. Og så får vi håp da at dere får en spennende arbeidssommer. Og ikke bare ja, sure folk som er, ja, noe helst foretrekker det gamle. For den tida er over. Tusen takk nok en gang, folkens. Dere har jo fått t-skjortene, ser jeg. Men notatblokker og alt mulig ligger jo igjen her. Så dere får ta med dere det dere kan. En tilleggskommentar fra Vegard. Dette her er jo framtida. Dette her er studenter som etter hvert kommer til å bli noen råtasser på Blackboard. Og nå er det opp til fakultetene faktisk å få glede av den gjengen her. Det er jo det som er det store spenningen nå. Og utover høsten så blir det tror jeg blir ganske mange eksperter faktisk på elementer i modulen her også. Så det er en mulighet her som jeg tror folk på fakultetene faktisk skal ta med seg. Og jeg vet dere har tenkt på allerede. Så det blir kjempespennende å se hvordan dette her går. Jeg tror dette blir kjempebra, rett og slett. Jeg gleder meg til å følge med, det kan jeg godt si. Og så tar vi det derfra, og så skal vi samles også over sommeren, tenker jeg, på en kickoff for det. Men det får vi ta etterpå, Steine. Og da nærmer vi oss slutten av dette, men da passer det jo fint å stå ved siden av denne plakaten. 1. mars, det var altså datoen da alle faglærere og ansatte fikk tilgang til Blackboard. Under 1 av 10 ansatte på NTNU har benyttet seg av den muligheten så langt. Det forteller noe om at vi, alle som er i dette rom, og alle som følger med via strømming nå, har en ambassadørjobb å gjøre. Nå, over langhelga, så er det bare å begynne å ta ut data av de gamle og fylle inn i det nye. Og så har vi jo lært da, av Anna blant annet at det handler litt om å hele tiden gjenskape det som fungerte i 1997. Det handler litt om å redesigne. Her har vi verktøy som gjør at vi kan være interaktiv og gjerne få studentene til å være med og forme hvordan de lærer best. 15. juli, da er den gamle mora over. Det er endelig. Det er ingen som kan komme dagen etter og hevde den mailen har ikke jeg sett. Eller, altså, det er bare sånn. Og i august da, så starter dette eventyret som ikke handler om Blackboard. Det handler om hvordan vi bruker verktøy for å hjelpe studentene våre å lære mer. Vi har 39.722 studenter. Det er ikke telt med de som er i NTNU videreprogrammene. Det er et fryktelig stort ansvar vi har for å lære opp folk her i Norge. Nå har vi da valgt en læringsplattform som gir flest muligheter, og så må vi bare bruke det. Det er jo bare så enkelt som det. Del alle erfaringer, og bare hiv dere ut i det. Det får være oppfordringen. Og så får vi ønske alle sammen da, en riktig god lang helg, og lykke til. Takk for i dag. Jeg tenkte jeg skulle bare avslutte med å gi Stein en skikkelig god takk. Jeg synes han har gjort en veldig fin jobb med å lose oss gjennom programmet i dag. Vi er kjempeheldige som har deg som vår vert og rormann gjennom en sånn seans som dette her. Så jeg har lyst til å si at vi skal dra på en ekstra applaus for Stein. Kjempeflott fra prosjektet. Tusen takk, og fra oss alle sammen som har vært der. Glimrende ettermiddag.